Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I. Det der ble ikke riktig, eller? Nei, nå tok du jo helt feil. Glemte du, ja. Stod opp med høyre eller venstre bein i dag? Det er det jeg bomma på. Ja, det tror jeg også. Jeg sto opp uten bein, jeg sto opp på det tredje beinet. Den som står opp før beina? Den sto opp før beina, jeg velva over på den, og jeg tok en sånn spin. Ja, det er helt gærent. Ja. I dag så har vi en spennende gjest, vi har Shurika Hansen på besøk. Det stemmer, dette her er en dame med sykt sterke meninger om mange ting. Mm. Hun har vært i avisene veldig mye, de liker å kaste seg over hun når hun har en ting hun mener sterkt om. Ja. Hun har jo blant annet vært imot kvinnegruppa Ottar. Ja, og hun er imot islam, og dette har jo også gjennomført at hun har blitt drapstrapp flere ganger. Det stemmer, hun er jo på en måte forfulgt, og ja. Hun har jo også tatt parti til Listhaug og vært på hennes side under den tunge tida hennes. Ja. Så det er en dame som stadig går imot strømmen og går sine egne veier. Hun har ryggrad og bein i nesa. Ja. Og det skal dere få høre litt mer om straks, men først litt om sponsorene våre. Vi er sponset av Drøbak Parkettsliperi. Du finner dem på Facebook, alle andre sosiale medier. Du kan også ringe dem direkte, 94808888. Vi sliper alt av gulv, vi behandler alt av gulv, vi legger gulv. Kjøkkenbenker, stoler, hva enn du har treverk på, det fikser vi. Det stemmer, og når vi snakker om riper, så er det kanskje noen som fikk med seg den ripa som jeg fikk i Teslaen min her om dagen. Ja, fytti helvete. Ja, og den ble faktisk fiksa veldig kjapt av blukspesialisten.no, hvis noen skulle lure. Han begynte på min bil på en søndag kveld, det smalt på lørdagen. Ja. Og da sto han og pussa, og tirsdag så var den helt ferdig, og jeg kan ikke se at det har vært en skade der i det hele tatt. Det er helt rått når du viste meg det der greiene. Den trenger du ikke å helakere nå lenger. Nei, han har jo bare spotlakert på det stedet hvor jeg fikk en skrape fra garasjeporten min når jeg kjørte som en kvinnefolk. Mm. Sorry, alle kvinner. Sånn er det, man kan kalle en spade en spade. Men ja, det ble helt bra, og du kan ikke se engang at den skjermen har vært lakka eller fiksa. Nei, men du hadde skrapet den så jævlig at du hadde gått igjennom lakken. Det var flere punkter hvor det var igjennom lakken, ja. Og to dager senere så kan du ikke se at den har vært involvert i noen som helst ting. Det er ingen fargeutjamningssteder eller noe ingenting. Du kan se noe på. Ingenting. Drit fornøyd, og det tok bare noen få dager. Mm. Dette her er på brygga i Sandefjord, som han holder til, og det er bulkspesialisten.no, hvor dere treffer han på nettet eller på Facebook. Mm. Det som er litt spesielt med han her også, at han kan rette en liten bulk uten å omlakere eller å sparkle. Ja. Han er veldig flink til å rette den innenfra og ut med verktøy som han bruker, og veldig ofte så trenger du ikke omlakere. Nei. I mitt tilfelle så måtte jeg omlakere dessverre, men han er så rå på det at du ser ikke at dritt. Nei. Men når vi er inne på det tema også med bil, så har vi også en annen sponsor som heter storefot.no. Mm-hmm. Og dette her er jo en person som har veldig store føtter, som kanskje alle kjenner til, etter at de har hørt forrige podcast. Mm. Og alle lurer på hvor stor pikk han er. Det er sikkert veldig mange som lurer på det etter at vi begynte å tulle med det, for vi klarer jo ikke å holde oss seriøse i mer enn 2 sekunder. Men svaret er 49 centimeter. Ja. Det er ganske grovt. Det er ganske grovt. Nå tuller jeg, for det er 49 han har i sko, men han har sikkert 49 centimeters utstyr også. Men han har bare kvalitetsprodukter. Det stemmer, og sånn som meg nå og Aron, vi har jo ganske freshe biler. Aron kjører Porsche, jeg kjører Tesla. Mm. Noen vil kalle min bil for en dillobil, men har du en dillobil, så er det også viktig å polere den bilen, vaske den bilen, gnikke og passe på at den er skinnende, og da kan du ikke bare bruke noe dritt. Nei. Du kan ikke bruke et mikrofiberhåndkle fra Biltema, for da skraper du lakken din. Ja, riktig. Og du kan ikke bruke en poleringsfille fra Biltema eller fra Klaas Olsson, liksom. Altså, bilen din er svart, så du ser jo ekstra godt på den, da. Ja, hvis du begynner å vaske da med feil utstyr, så syns det, ikke sant? Mm. Mens hvis du bruker ordentlig utstyr da, fra storefot.no, ja, så kan du vaske den bilen og polere uten å være redd for at utstyret gjør skade på bilen, og i tillegg, alt du gjør av bestillinger på storefot.no, vil mannegruppa Ottar-medlemmer få 10% avslag på, hvis de bruker kodeord Ottar. Ja. Så gå på storefot.no og sjekk det ut. Vi er også sponset av advokatfirma Høyvang. Det stemmer, så hvis du krasjer sånn som det jeg gjør til støtt og stadighet, i hvert fall virker det som, og skulle treffe inn i en eller annen dame eller et eller annet, og du blir saksøkt, så er det håp for deg også via... Ja.
Så hvis du har kjørt over kona di, så kontakter du Høyvang. Uff, jeg håper ingen gjør det, og jeg håper i hvert fall ikke jeg gjør det. For at ikke nok med at jeg får juling av kona da, da Nei. Trenger jeg advokathjelp etterpå. Men hvordan er det med å kjøre inn i garasjen? Har du fått sparken fra det nå, eller er det kona som tar altså det, eller? Jeg skulle ønske jeg kunne si at det var kona som kjørte inn i garasjen da, men hun har ikke fått lov enda å kjøre inn i garasjen. Men jeg har begynt å rygge inn, eller det er det jeg har gjort de gangene jeg ikke har krasjet. Den ene gangen jeg prøvde å kjøre med fronten inn, da krasjet jeg. Så du liker å ta den i toeren da, eller? Jeg liker å back off med rumpa først, tydeligvis. Ja. Men det er litt, jeg synes det er lettere å se... Du liker den bakfra? Jeg liker å ta bilen inn bak. Ja, det er helt vilt. Faen, det der hørtes ikke bra ut. Men da skal dere få høre litt mindre om bil og sponsorer, og litt grann mer om Sjurika Hansen som er på besøk i dag. Jøy! Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. I dag så har vi med oss en dame med meget sterke meninger. Velkommen til studio, Sjurika Hansen. Tusen takk for det. Du kom hele veien fra Kongsberg i dag bare for å besøke oss, eller? Det gjorde jeg. Ja, jeg skal på en liten kopp kaffe etterpå da. Du skal det, ja. Er det mye prosjekter i vinden om dagen, eller? Ja, de starter jo egentlig først 1. september, men jeg må jo forberede mye, så jeg jobber med veldig mye forberedelser. Ja, og i tillegg til dine nye prosjekter så har du vel sånn som, du jobber vel litt for Reset også enda, gjør du ikke det? Jo. Ja, hva er det du egentlig gjør for noe for Reset du er? Skriver artikler egentlig, kronikker, meningsinnlegg og kommentarer. Ja. Så, det, så ofte altså når du har en mening om noe, så kommer det ut som et innlegg på reset.no. Ja, og så har jeg jo egentlig også publisert i andre aviser. Jeg liker å publisere i Klassekampen når det er ting om sosiale ting, eller om kvinnegruppa 8 her, eller feminismen, eller ting om barnehijab, så liker jeg å publisere det der lærerne egentlig leser, og det er jo Klassekampen. Når det gjelder meningene dine, så har du jo, jeg har jo notert meg noen ting, men spesielt det som gjelder kvinnegruppa Ottar i Norge, der har du noen sterke meninger. Det har jeg. Fortell litt om hva er det du syns om kvinnegruppa Ottar, og hva er det du syns de gjør gærlig? Jeg har jo kalt kvinnegruppa Ottar for feige, privilegierte feminister. Mm. Og med det så mener jeg jo at de er født og oppvokst i Norge, og de klarer ikke ta innover seg hva en ekte kvinneundertrykkelse er. Nei. Når de går foran strippeklubber og forsøker å få jentene ned fra strippestangen, så forstår ikke de at dette er selvvalgte voksne kvinner. I stedet for å gå til moskeene og få vekk disse små jentene som blir seksualisert på det groveste, når de er 5 år, så går de med hijab. I tillegg til det så må de sitte helt tilbakerst i moskeen, der de blir fortalt at de er mye mindre verdt enn gutter. Mm. Og så er det dette med at de faktisk fronter en kamp mot kjønnsoperasjon av voksne kvinner over 18 år som velger å operere kjønnet sitt for å få det til å se finere ut, i stedet for å kjempe mot småjenter som blir kjønnslemlestet og omkjært og på det groveste tatt fra friheten til å velge over egen kropp. Mm. Så de to kontrastene, strippeklubb, seksualiserte småjenter, kvinner som velger å gjøre kjønnsorganet sitt finere, versus jenter som blir omkjært, jeg forstår ikke. Nei, det er ganske store kontraster, og jeg tror sånn som vi i Norge, vi kan jo ikke akkurat forestille oss hvor ille den kvinnenedtrykkelsen er i resten av verden uten å ha opplevd det på klosshold. Mm. Og greit, vi ser jo litt grann når vi ferierer i for eksempel land, arabiske land for eksempel, så ser du at det er i hvert fall litt grann, men nede i Somalia som du er fra, så er det vel kanskje enda verre også? Det er enda verre, men vi trenger jo ikke helt til Somalia for å vite hvor ille det er. Nei. Her i Oslo er det ille, Skien er det ille, absolutt alle norske byer er det ille for mange jenter. Ja. Så når kvinnegruppa Ottar mener at det, ja, men vi kan, også som hun Anne Stø mente,
Jeg kan jo ikke prate for mennesker der jeg ikke forstår historien. Jo, men du klarer jo å prate for jenter som stripper. Hvorfor kan du da ikke prate for jenter som blir undertrykt og seksuelt undertrykt? Mm. Og så er det dette med tvangsekteskap. Hvorfor går de etter? Det var en plakat med en jente som så bra ut, og hun hadde på seg en bikini som var kanskje litt liten. Ja, la oss drite i det, men hva med disse jentene som må ha på seg hijab, og de som må inn i tvangsekteskap, der de blir voldtatt, der de blir organisert både voldtekt og at de blir slått av sine menn, og hva med de som må gå med niqab, og som må dekke seg til totalt. Jeg mener at generelt vestlige feminister er feige, rett og slett fordi de tør ikke å ta tak i problemene. De går rundt, og så bare konstruerer de problemer som ikke er der. Hva tror du er grunnen til at de unngår de problemene? Tror du er det feighet? Det er feighet. Det er ikke noe annet enn feighet. Nei, de har kunnskapen, for vi forteller dem dette hele tiden. Mm. De har kunnskapen, de har tilgang til bøker, artikler, videoer. Men det er feighet. Ja, sånn som de tingene du forteller nå, sånn som kjønnslemlestelse, undertrykkelse av kvinner, sånn som foregår i veldig mange land rundt omkring i verden, med unntak kanskje av Vesten. Mm. Dette her er jo ting som vi aller fleste, i hvert fall Norge, er jo enige om at ikke er bra. Mm. Men å bare overse det er jo ganske utrolig, egentlig. Jeg må si meg veldig enig i deg der, at det er en ting som man må fokusere på. Mm. Absolutt. Har du tenkt, hvordan er det man kan løse en sånn situasjon vi står overfor i dag, når det gjelder innvandringen vår og integrering, og også det med likestilling, hvordan man skal få utjevnet det litt? Er det mulig, liksom? Det er mulig, men da må jo Vesten gjøre mye mer. Når jeg ser på de demonstrasjonene som er i Danmark nå, der mange politiske grupper fra venstre siden går foran for å beskytte disse kvinnenes rett til å dekke til seg med et plagg som er et dødsplagg for veldig mange kvinner, flere millioner kvinner, og det er niqab. De går inn, feministen går inn, forsvarer kvinners rett til å undertrykke seg selv. Det må vekk, det må vekk. Vi må vite det, at det finnes, det er vel på daglig basis, så var det vel 5000 æresdrap knyttet til dette med kvinners seksualitet, kvinners måte å være på, i det hele tatt at kvinner går imot de normene som er bygd for henne. Og når Vesten da, eller vestlige feminister går foran for å faktisk kjempe for en kvinners rett til å bli undertrykt, da kommer vi jo ikke langt med hverken likestilling eller integrering. Nei. Og for dere som hører på nå, niqab, er det den fulldrakta hvor kun øynene stikker ut? Ja, det er fulldekk. Helt fulldekk. Ja. Jeg synes jo det at hvis man er en fri, en dame som kan tenke selv og er voksen og sånt nå, så tenker jeg, ok, hvis man vil absolutt gå med det, så har jeg ikke noe imot det. Men når jeg ser barn på barneskoler og sånt nå, nå vet jeg ikke hvor mange av dem som går med niqab, men jeg har sett det, da tenker jeg sånn, det er jo ikke et eget valg. Er man 7-8 år, liksom, så vil man jo bare gjøre foreldrene sine fornøyde, tenker jeg da. Så altså, eller blitt, de blir opplært i det. Altså, jeg også selv ble opplært i det her, med at du er en ærbar kvinne hvis du dekker til kroppen din, du kommer nærmere Gud. Ingen mann vil ha en åpnet sjokolade, ikke sant? De vil bare ha den innpakka som ikke er rørt, eller en hvit laken som ikke har blitt sølt på. Det er manipulering. Ja, det er ganske gærent da. Og så i tillegg så omskjærer kvinner i tillegg. Ja, og så i tillegg så må jentene gifte seg tidligere. De får ikke velge utdannelse. De får ikke den livserfaringen av å kanskje ha flere seksuelle partner eller bli kjent med menn, eller i det hele tatt integrere seg i storsamfunnet. Mm. Hvem alder er det de omskjærer jenter på? Jeg tror det skulle være under 9 og det. Altså alt fra 3 år til 7-8. Okay. Det var vel 7 og 9 som var veldig populært. Finnes det noen som helst fordeler med det i det hele tatt? Nei, ingen. Nei. Hverken på gutter eller jenter. Nei. Der er jeg veldig nøye. Altså, omskjæring av gutter? Ingen fordeler. Nei. Hvorfor skal man en frisk guttebaby ta og skjære tissen hans fordi din gud en gang sa det? For veldig mange år siden. Jeg norsk mann, jeg er omskjært.
Det? Men jeg omskjært av egen fri vilje. Mm. Det fordi at junior bodde i en sovepose. Mm. Og den var så stram at vi måtte bare fjerne den. Mm. Så jeg kjempeglad for det den dagen i dag. Men da valgte du det som voksen? Jeg valgte det som voksen. Ikke jeg som en 12 dager gammel baby som blitt instruert til å bare leve gjennom smerten. Så jeg kjente jo liksom på den der greia at jeg er nødt til å gjøre noe, liksom, for det her var ikke noe sånn særlig digg. Nei. Men jeg ser jo den, en guttebaby, han kan ikke bestemme det vet jeg ingenting om. Det er forskjell på deg, for da hadde du et slags medisinsk problem som måtte løses. Ja. Og jeg fikk ikke purt. Nei, det er jo krise det, hvis man skal kalle en spade for en spade. Og hvis en kvinne hadde hatt problemer med det, det er mange kvinner nå som tar kjønnsoperasjon, fordi de har problemer, og det er disse kvinnene Ottar er skikkelig imot. Og jeg mener at hvis du pynter til deg, gjør det. Ja. Hvis du mener at det er et problem for deg, fordi du ikke får ha optimalt med sex, gjør det. Mm. Men ikke gjør det på barn. Nei, jeg er helt enig. Der er jeg veldig enig med deg. Jeg tenker sånn, hvis kvinner for eksempel tenker, åh, jeg har så små bryster, og så er man voksen, og det blir en del av livet ditt, at du alltid står foran det speilet, og så tenker du, jeg skulle ønske jeg hadde litt mer, eller jeg skulle ønske at jeg ikke hadde de rynkene. Det er samme egentlig hva grunnen er. Samme så lenge de betaler for det selv, og ikke plager andre med det. Ja, så jeg tenker, folk må jo ha en fri vilje til å gjøre hva de vil, men mennesker som ikke har en fri vilje, sånn som for eksempel barn, der må man jo sette ned foten, og jeg vet ikke, er det sånn at vi omskjærer barn i Norge i dag på grunn av religion? Ja. Det er jo en sykehus i Skien som omskjærer gutter. Mm. Det er vel i Oslo også. Barn, det, liksom? Ja, små gutter, babyer, 12 dager gamle, og så de gjør det, og det er helt legitimt, og det er ikke noe feil med det, mener de. Og dette er muslimske og jødiske guttebarn, da. Ja. De jentene som blir omskjært skjer ikke i Norge. Da tar de med jentene til hjemmelandet. Ja, da skal de på ferie. Da skal de på ferie til bestemor. Mm-hmm. Og når hun kommer tilbake, så er det ikke alltid hun kan gå eller sykle. Nei, ikke sant? Men sånn, sjukt, altså. Inn på den prosessen med å omskjære, altså på menn så er jo den prosessen ganske enkel, for da regner jeg med at de bare gjør et snitt og fjerner forhuden. Mm. Hva er det de egentlig gjør på kvinner egentlig? Jeg har ikke helt fått, altså jeg skjønner jo at det blir skjært i, selvfølgelig. Under... Det er vel sånn flere stadier. Mm. Noen, jeg vet ikke om de tør å gjøre det helt i Norge da, men i Sudan så er det veldig vanlig at de fjerner alt. Og da mener jeg yttre, indre kjønnslepper og klitoris, de fjerner alt. Herregud. Og så syr de sammen. Og veldig mange av disse jentene, tenk deg, denne bryllupsnatta, når du bare er kanskje 14-15 år, så har pappa og resten av de mannlige gjestene bestemt at du nå skal da organisert voldtas. Og det er jo voldtekt. Ja. Fordi en, hun har ikke valgt å bli omskjært og sydd helt igjen. To, hun har ikke valgt den mannen. Og så skal han trenge gjennom bare for å vise at hun er jomfru og at han er mann. Mm. Mm. Og da, mange ganger så kan disse jentene dø. Ikke bare dø, men de får jo... Infeksjoner, sjokk og den smerten. Han skal åpne henne, ikke sykehuset. Og er du så veldig heldig å ha kjempesnille foreldre som har penger, kanskje de hjelper deg med på sykehuset å åpne. Mm. Men det skal ikke åpnes, også før bryllupsnatta. En venninne av meg, hun jobber på Ullevål, hun er jordmor, og hun sa det til meg at hun hadde hatt en del damer som da var sydde igjen, omskjært. Hun sa det var helt jævlig, for du må snitte dem opp. Fy faen. Gjerne den tråden kan gjerne sitte igjen, det er akkurat som at det er fisketråd som sitter der, liksom. Så det er ganske bad da. Du kan ikke bare gjøre sånn. Sudan tror jeg har vært de aller verste landene. Ja. Der har du jo sånne faste greier. Og så har ikke sykehusene kanskje nok kunnskap om det. At det kanskje de blir litt sjokkerte. Men det er veldig fint at de spør jentene da. Ja, når jeg mener at man skal spørre alle jenter som kommer hjem fra land der det er vanlig å omskjære, om det går bra med dem, om det har skjedd noe spesielt, og om de faktisk redegjør for om de har blitt omskjært. Ja. Er det straffbart? La oss si at hvis man som foreldre tar med barna sine på ferie, kommer tilbake, og så har en omskjæring funnet sted, for eksempel i Sudan eller et eller annet, er det straffbart i det hele tatt, eller har vi noe som helst lover som forhindrer noe sånt nå? Jeg snakket med en venninne som er helsesøster, hun mente at det har skjedd veldig mye bra i Norge. Straffbart vet jeg ikke, men jeg vet at det blir gjort veldig mye forarbeid og etterarbeid når det er mistenkt, altså når noen blir mistenkt for å ha omskjært barna sine. Ja. Det synes jeg er veldig bra. Ja. De har gjort veldig, men det var vel et annet land nå som hadde 2 års fengsel for å omskjære sine jenter. Ja, begynner å komme et sted. Ja, da begynner det å hjelpe litt. Altså,
Jeg tenker sånn, når du voksen, det blir litt sånn som å konfirmere seg i Norge da, for norske gutter og alle som bor i Norge som kristne, så mener jeg det at jeg synes dåp er litt feil, egentlig. Altså, jeg synes på en måte så er det en fin ting. Jeg har døpt barna mine, så jeg sitter jo her nå og prater litt mot meg selv. Men så mener jeg også at når du blir døpt, så blir du egentlig, får du en religion tredd over huet. Du skal være kristen, her har du fått holy water og alt sammen på huet. Velkommen liksom inn til Gud og alt sammen. Jeg tenker sånn, jo mer jeg tenker på det, jo verre synes jeg det egentlig det er. Men så er det sånn, om jeg skulle fått en ny unge om 2 måneder, så hadde jeg sikkert døpt nå for at det ikke skulle være noe forskjell mellom den og de andre. Og det er bare forventet av meg at jeg skal gjøre det, ellers så er jeg litt rar, og det bare blir forventet av meg. Det har du forskjellsbehandlet. Ja, ikke sant? Og at jeg liksom har brytet en familietradisjon og alt det der, så jeg skjønner liksom, jeg kan forstå at disse tingene her henger igjen år etter år etter år, generasjon etter generasjon, og det er jo enda sterkere i mange andre religioner enn det er i kristendom også. Akkurat dåp da synes ikke jeg er så veldig ille. Nei. Rett og slett fordi det er en baby. Det er en fin tradisjon. Det er en familiesamling. Og babyen blir jo ikke indoktrinert bare fordi den får litt hellig vann. Ja. Og noen fine ord fra Jesus. Ja, jeg er helt enig i det. Altså, jeg elsker jo sånne familiesammenkomster. Jeg er sånn, jeg kan glede meg flere måneder til det, og min familie har jo hatt medlemmer også som har gledet. Det er liksom årets høydepunkt, det er når noen skal konfirmeres eller noe sånt nå. Så det der er noe jeg digger, men på den andre siden så blir du skrivet inn i en religion, og jeg personlig mener jo at all religion er søppel, for jeg mener at det er så mye undertrykkelse, så mange kriger, og hvis du ser på hvordan religion har blitt innført, da, for eksempel i Norge i rundt 1000-tallet, så er det jo innført med krig og elendighet. Harald Hårfagre som kom til Norge, som innførte kristendommen i Norge, så ikke jeg husker helt feil. Det stemmer. Men kristendommen har blitt bekjempet, den er ferdig. Ja, altså hvis du ser i hverdagen til en vanlig kristen person i Norge, jeg vil jo på en måte anse meg som kristen siden jeg er døpt og konfirmert, men det er jo ingenting i min hverdag som har noe som helst med kristendom å gjøre, annet enn... Har man kulturell kristen? Ja. Og det er jo ikke det som gjelder, det er derfor jeg mener at sekularismen, den bør jo ivaretas, og det gjør vi ikke hvis vi skal drive og blande inn religion inn i demokratiet, i hvert fall ikke i styringsformen vi har. Så er det litt sånn, når vi konfirmeres, jeg husker når jeg ble konfirmert, jeg finnes jo ikke kristen, jeg har ikke noen religion i det hele tatt, jeg tror på hver eneste dag som kommer, liksom, at nå er det sol, håper jeg da. Men jeg gleder meg bare til presanger og gaver og penger og klokker og alt sånt. Som barn så var det det jeg gledet meg til. Nå som voksen, nå begynner jeg å bli alt for gammel, kjenner jeg, for at nå gleder jeg meg til å treffe liksom bestemora mi igjen og onkeren min og sånn. Men vi møtes jo ikke på grunn av religion. Ikke det hele tatt. Nei, men da er det de tradisjonene. Jeg er jo i hvert fall ikke kristen, og jeg har en unge som blir 15 neste år. Ja. Han skal konfirmeres. Han skal ha ting at han... Det er jo rett og slett, for han vil ha en veldig dyr PC. Ja, det er samme som kan min. Kan du ikke drive og kjøpe en PC til så mange tusen? Ja, han skal spille Fortnite. Ja, men det gjør han, min også hjemme. Ja, jeg regner med at din skulle ha til å spille Fortnite, for det er sånn krevende spill. Og det har jo han sagt. Jeg tror eneste grunn til at han skal konfirmeres er jo gavene og pengene. Da. Ja. Det er det det går i. Det er jo ikke på grunn av religion, altså man skal konfirmeres fordi nå kommer Gud. Men så har det jo sånn tradisjonelt, og så har jeg 2 andre barn, og kanskje de også skal konfirmeres, men det blir jo ikke kirken og sånne ting da. Nei. Det blir selvfølgelig... Har du jente og gutt, eller du har 2 barn, må du si? Jeg har 3 gutter. Tre gutter, ja. Wow. Det er samme som oss, det. Du har 3 gutter, da. Jeg må jo gi dem like mye oppmerksomhet på det her med konfirmasjon. Ja, men ingen av dem er døpt da, fordi det kunne ikke jeg lovet til. Jeg har ikke lovet at jeg... Skal jeg oppdra dem i kristen tro. Hvor gamle er gutta dine? 4, 5 og 13. Nei, han ble vel 14. Ja, han ble 14. Han ble 14. Han 14-åringen spiller Fortnite, det skjønner jeg med en gang. Han gjør det, ja. Han spiller også mye fotball. Ja, det er mye. Ja, bra det at han kommer seg litt ut, og da ikke bare blir tatt av disse nettbrettene. Han er fotballspiller også. Ja, han kommer til å bli helt rå. Han er fotballspiller og er veldig glad i å skrive, og er veldig mye med venner, så han får ikke lov til å sitte inn og spille hele tiden. Nei. Selv om det har vært mye av det i sommer. Men du er gift med en etnisk norsk nordmann, du, er ikke det? Jo. Hvis dere går hånd i hånd, for eksempel gjennom Grønland, hvor det er en del somalere. Jeg hadde ikke gjort det, i hvert fall ikke nå. Hva er det verste som kunne ha skjedd da? Jeg tror man kan få en drink over seg, eller at man blir dyttet til. Ja. Jeg hadde nok ikke gjort det nå. Nå har jeg kommet med veldig mye islamkritikk, så jeg hadde ikke leid noen mann noen sted i Oslo hvertfall. Nei.
Andre mindre steder uten muslimsk befolkning, kanskje. Men jeg hadde ikke gjort det I grunn av. Nei, spennende, for jeg har en drøm. Mm. Okay. Det å ha en, ha en dame, eller bare kle på henne niqab, eller noe annet. Ta en niqaben, kline med henne på Grønland, leie hverandre og gå videre. Og se hva det hadde skjer. Ikke blitt bra, vet du. Det hadde ikke blitt bra, I hvert fall ikke hvis hun mørk I huden. Da tror jeg nok hun hadde fått... Jeg tror du også hadde fått gjennomgå, ja. Altså. Ja, det kan gå til henne, men det hadde vært kult å bare prøve det, liksom. Ja, utfordre litt. Ja, jeg tenker litt sånn, jeg litt sånn imot utfordringer. Nå skal jeg liksom ødelegge moro her, men jeg la meg gjøre det et sekund. Gjør det. For det her blir litt sånn som de der karikaturtegningene som har vært. Ja. Jeg tenker sånn, jeg enig, det bør være lov å tegne en karikaturtegning. Mm. Men som jeg sa I en av de tidligere episodene, selv om det lov, så bør man jo ikke tråkke hverandre på tærne. Jo, det skal man. Synes du det? Jo, jeg synes det. Jeg synes man skal latterliggjøre religion, man skal latterliggjøre påkledning som så dødelig for kvinner, og man skal få lov til å demonstrere at vi ikke ønsker den slags indoktrinering og undertrykkelse I Norge. Ja. Så jeg kunne godt tenkt å bare gått gjennom Grønland med halv nikab og halv truse. Ja, ikke sant? Det helt godt. Altså, hun iranske dame som jeg var sammen med før, når vi satt I Tyrkia, så husker jeg hun kledde seg rundt med ikke helt nikab, men hun dekket seg til og så hadde du kunne se BH-en, og så hadde jeg kort skjørt. Bare sånn for å provosere litt frem. Men det var sånn vi gjorde det på, bare for morreskyld for å ta noen bilder. Vi tørte aldri gjøre det ute I gata, liksom. Men jeg hadde lyst til å gjøre det I Oslo. Det hadde vært helt rått. Jeg kan se argumentet med å provosere litt for å kanskje få gjort noe med den kvinnenedtrykkingen. Ja. Men akkurat når det gjelder karikaturtegningene, så blir det litt akkurat som å gå og rope en eller annen ting til en kar, bare for å gjøre han sur. Mm. Jeg tenker sånn, det synes jeg litt unødvendig. For du vet jo at mange av disse muslimene blir veldig forbanna når du tegner Mohammed. For det skal du jo liksom ikke gjøre og da tenker jeg sånn, for oss da vestlige da, for eksempel de som har aviser og sånn I Frankrike og sånn synes jeg det unødvendig å trykke det skjønner du hva jeg mener? Jeg bare... Men da ender vi opp med det som skjer I mange land så mange steder nå I Europa I stedet for å provosere muslimene fordi man redd for reaksjonen deres så går man rundt med blomsterpotter som stenger av for all innsikt og så Europa viser en slags feighet nå som jeg aldri har sett maken til Så jeg helt uenig med deg, man skal provosere dem De kan bli så sinte de vil Men når de I Europa så skal de faktisk ikke ha rett til å bli sinte Fordi deres religion blir krenket Det bare religion, det bare en tro Og jeg synes jo det veldig trist å gå rundt I Kongsberg Og se at vi har terrorblokkering Ja, det har de I Oslo også hvor lenge skal man være redd før man tar tak I problemet? Dette jo problemet med vestlige feminister også I stedet for å få tak I problemene Så driver de og klemmer på niqab-kledde kvinner I stedet for å si Du vet hva, nå du I frihet, du fri nå Du trenger ikke undertrykke deg selv Men hva tenker du om de damene som sier at Nei, jeg har på niqab fordi at det religion Og jeg gjør det helt frivillig Jeg tror ikke helt at det 110% frivillig da. Hver gang en kvinne kommer til meg og sier hun gjør hijaben og niqaben frivillig, så sier jeg, hvis det så frivillig å ta det på, kan du frivillig ta det en dag, og se hvor fri du Nei, tørt, men, de sier nei alle sammen, så da det ikke frivillig. Jeg kan ta på meg niqab, det frivillig. Jeg kan ta den av meg, det frivillig. Nei. Men når du ikke gjør motsatt, så det ikke frivillig. Nei. Det jeg føler at dette her så innprogrammert. Altså, islam har ikke vært så lenge, det har det ikke. Men det ikke her, hvertfall ikke her I Norge. Nei, egentlig ikke I totale sammenheng. Eller, islam en relativt ny religion. Ja. Og hvis du ser I mange land, som for eksempel Iran, så var jo kvinnene ganske vestlige bare for en 60-70 år siden. Ja, altså ikke så lenge engang. Nei. Det vel 25-30 år siden. Ja, det har jo blitt verre og verre, men jeg tenker på sånn, hvis jeg kan sette meg inn I, eller prøve da, sette meg inn I hverdagen til noen av de som går med niqab, så det vel sånn at de føler at det verdens mest naturlige ting, for det her de født med, alle rundt dem gjør det, det bare sånn det akkurat som jeg må ta på meg sko når jeg går ut av døra, så tenker ikke jeg noe over det. Men hvis jeg ikke hadde tatt på meg sko, så hadde jeg fått mange rare blikk I butikken. Ja, men de gjør nok det også for å demonstrere at deres religion mye bedre enn alle andre. Ja. Jeg vet ikke om dere har fått med dere, men det var en VG, altså det var ikke bare VG, det var vel NTB og flere som skrev om det, Det en parlament, altså en leder I en annen universitet her I Oslo, som mener at hvis en jente blir utstengt fra undervisningen fordi hun har på seg niqab, så skal han ha på seg finlandssete. Så har jeg
utfordret han og sagt, da dukker jeg opp med bikini, så stiller jeg meg foran deg. Fordi at hvis du skal, du som privilegiert vestlig mann, skal komme hit og hjelpe disse kvinner med å undertrykke seg selv, så skal jeg da komme frem der som en, jeg håper ikke dette skjer i vinter, men det veldig kaldt, så jeg håper han gir meg et par måneder. Jeg håper han tar det litt sånn jeg som på sommeren. Jeg håper at han kommer frem der med finlandshete, men jeg håper han sier til meg på forhånd, jeg har allerede bestilt bikinin. Da stiller jeg meg foran der, og så skal jeg vise han. Ja. Og da brenner vi nikaben. Rett og slett, fordi han skal ikke normalisere dette. Vi skal ikke normalisere at kvinner dekker til seg. Det er ikke lov å gå rundt med finlandshette i Norge. Ikke lov å sitte på undervisningen med det. Hvorfor skal en nikabkledd kvinne få lov til det? Helt riktig. I Moss er det ikke lov til å gå med hette. Hvis du har hettegenser, så er det ikke lov til å gå med hette over hodet. Eller var det en periode? Det var, jeg, jeg kan den, at det er lov til det. Den er av den nå, tror jeg. Jeg håper det. Sånn, sånn men også, hvor, jeg satt jo på tog en gang. Jeg har ingenting imot muslimske mennesker. Min mor er muslim. Så setter det seg en nikabkledd person. Det var en litt kraftig person. Jeg kunne ikke vite om det var mann eller dame. Jeg kunne ikke vite om de hadde på seg bombe. Jeg gikk av. Da går jeg av på en annen, hva heter det, altså ikke se på noen, en annen. Jeg klarer ikke. Og jeg skjønner at folk blir jo ganske redde. Men når du ser i mange land, så bare eksploderer de. Jeg er jo en skikkelig sånn gjennomsnittlig average norsk mann midt i livet, kanskje litt under mitt livet, håper jeg også. Men jeg reiser mye til Egypt, som er liksom, der er det veldig mange muslimer som tar det skikkelig på alvor. Og mange ganger så reiser jeg til hoteller hvor det er ikke så mange vestlige. Jeg bytter hotell hver gang jeg er der. Jeg har vært der nesten 10 ganger, tror jeg, nå. Men jeg liker liksom å se, jeg liker å på en måte få med meg at det eksisterer også, for at da setter det liksom mitt eget liv i perspektiv. Da skjønner jeg hvor heldig vi er, og jeg skjønner hvor heldig dama er, og barna mine og alt. Jeg setter mye mer pris på det av å se den undertrykkelsen, men det er veldig vanskelig å gjøre noe med det, fordi de kvinnene der, det ser ut som verdens mest naturlige ting, de sitter med nikab og spiser under nikaben. Du kan ikke ta den av når du spiser engang, og da liksom, det finnes også i Norge. Hvis du går lenge nok i Oslo, så vil du se det. Ja, det er helt sykt. Hvor frivillig er det? Altså, jeg, en kveld bare for å demonstrere dette med nikab, da, så tok jeg på meg nikaben, mine venner gikk bak meg, de filmet, vi var på litteraturhuset, og der går jeg forbi mange mennesker, og det var så mange som, jeg fikk veldig mye oppmerksomhet, de så jo på meg hele tiden, men det var også mange som ga ganske stygge blikk, altså hvordan kan en kvinne tillate seg selv å gå gjennom livet med å være så veldig skilt vekk fra samfunnet. Hver person, jeg satte meg ved siden av en norsk mann, han trakk seg litt. Man tenker bombe automatisk. Ikke bare bombe, men det er så fremmed. Så blir man litt, det er jo litt skremmende også, da. Du skjønner hva jeg mener. Altså, hvis du ser bort ifra bombe, hvis du bare tenker på det visuelle, så er det en svart drakt. Du vet ikke hvem det er. Nei, jeg har ikke peiling. Altså, jeg hadde vært like, altså, tenk hvis det hadde kommet en person i bikini, det passer seg ikke på litteraturhuset. Nei, det er... At noen setter seg ved siden av meg i bikini. Da hadde du trodd det var noe sånn TV-prank med en gang. Ja, ikke sant? Men jeg har sett mange, de har på seg hijab for eksempel, du ser litt ansiktet, og så bare, fy faen, hun var lite nydelig. Shit, hun var pen, liksom. Ja, men de... Og så har man får lyst til å spørre, liksom, skal vi gå og ta en kaffe, eller et eller annet sånt, men du tør jo ikke det, for du vet jo aldri hva som... Ja, det du snakker om nå er vel sikkert burka, for da ser du mer av ansiktet. Nei, det er hijab. Hijab ser du hele ansiktet. Hijab ser du hele ansiktet. Ja, hun det er skam. Shador, som er sånn... Hun bruker vel hijab og shador. Hun bruker hijab. Shador er sånn når du ser ansiktet, men at brystet er dekket til. Ja. Hijab er når du kan se nakke og hals. Ja, stemmer det. Og nikab er den streken til øya. Ja. Ja, for nikaben er det litt vanskelig å se om noen er pene, synes jeg. Burka er den som går over, men du har bare sånne streker over hele. Ja, det bruker de veldig mye av i Afghanistan, for eksempel. Ja. Som dessuten har blitt kåret til verdens verste land år etter år etter år. Ja, verdens verste land å være kvinne i. Ja, for der også var det vel mye bedre for 20-30 år siden, var det ikke det? Ja, det var det. Det var veldig vestlig. Somalia, Afghanistan og Iran, Irak helt sikkert. Og Tyrkia som går motsatt vei nå. Hva er grunnen til at det har blitt sånn som det har blitt nå? Sånn lokket? Det er jo mer innføring av islam. Folk tar islam mer bokstavlig enn det de gjorde før, for eksempel. Tror du det er grunnen til at det har vært mer terror de siste 5 årene enn det har kanskje vært de 50 før? De spiller på før? Hverandre. Fordi jeg ser jo at det er mye mer økning av hijab og nikab i Norge etter 9/11. Og så det spiller på hverandre. Ja. Når folk føler en stigmatisering eller føler at
andre mot muslimer, så går de nærmere troen. Jo mer de får, jo mer nærmere kommer de troen. Da tar de troen litt mer bokstavelig. Og så det jo ganske klankulturtenkning. De går sammen, de fokuserer på hverandre, og de stenger seg selv ut fra storsamfunnet, som de nå ser på som fiende. Mm. Altså når du sier sånn, når du sitter på kulturhuset, så du kommer inn i niqab, tenkte du hvis du hadde dukket opp, hvis vi hadde skulle gått opp og begynne sammen der, cirka, og så, så sier jeg, kan ikke du møte meg på Go Go Diamond strippeklubb, og så kommer du i niqaben din, hvordan tror du at folk hadde tatt deg imot der inne da? På en strippeklubb? Ja, i niqab. Det blir jo ganske feil, ja. Ja, da tror jeg sikkert at jeg har en ekstra show eller noe da, sånn. Ja. Det var lite kult å sette en dame med niqab og så strippa. Og så tatt av et plagg etter plagg. Det hadde jeg aldri skjedd før. Nei, det skjer heller ikke nå. For da tror folk at de provoserer muslimene. Altså i Norge og i Vesten så er vi så redde for hva muslimene kan gjøre, at vi mest sannsynlig aldri kommer til å bli kvitt dogmene med islam da. Mest sannsynlig aldri. Husker du hun Aylar, hun norske som var pornostjerne, Aylar Lie? Ja. Hun også fikk jo veldig mye trusler på grunn av, hun var jo pornoskuespiller, det jo veldig mange år siden nå, men disse her filmene har jo blitt liggende på nettet, og de har jo byttet titler noen ganger, og da har det liksom endt opp med sånne titler hvor det står sånn muslim, have sex og sånt, og da har det endt opp med at hun har fått trusler og sånt på grunn av dette. Så det, jeg tenker sånn, hvis du hadde gjort det som du snakker om på en strippeklubb, så hadde det vel endt opp med kanskje terror. Jeg vet ikke, nå er det mulig at jeg litt stigmatiserende allerede der, men når du ser på karikaturtegningene og de tingene som har utløst terror tidligere, så er det ikke så... Når en tegneserietegning kan gjøre at så mange terrorangrep blir utløst i Europa og rundt omkring spredd, kan du tenke deg hva en sånn strippehandling, hvis du hadde direkte sendt det på en eller annen sted? Livestreamet på Facebook. Det hadde aldri blitt bra. Det hadde ikke blitt bra, men jeg lurer på om man da skal tease i hel. Det er jo det jeg er veldig imot da. Ja. Veldig mange av oss har jo flyktet fra dette med krig og elendighet og religion. Og så kan ikke vi da også være her. Jeg i hvert fall nekter å være redd for terror og at noen skal terrorisere meg. Jeg kritiserer islam hver eneste dag, og det kommer jeg mest sannsynlig til å gjøre. Men jeg blir jo litt sånn skeptisk når ekte nordmenn ikke gjør det. Fordi vi må jo gjøre det her sammen. Det må være en bølge av sekularisme og en bølge av kritikk, og muslimene må faktisk bare tåle det. De må tåle at islam kritiseres. Jeg er sånn som, jeg kritiserer jo lett. Jeg gjør det. Jeg får jo også litt tilbake også. Folk sier til meg, din jævla nazist og sånne ting. Det er at jeg er skalla, men jeg valgte ikke det selv. Jeg mistet håret på hodet. Jeg er rundt 25, så var jeg skinhead. Og så har du tatuert da. Tatuering med et norsk flagg på ryggen. Men jeg er jo ikke nazist. Men jeg får jo høre det hele tatt. Men det er bare sånn det er. Jeg blir jo kalt høyreekstremist, rasist og nazist og Hitlers datter. Hitlers datter? Det var helt vildt. Sorry at jeg ler, men det var jævlig bra den siste. Jeg har screenshot av den, fordi den må jeg beholde, Hitlers datter. Ja, den er jo helt rå da. Jeg lurer på om vi skal ha det som titel på podcasten. Nei, jeg tuller med det. Men det er bare de folk blir redde. Det er mange nordmenn som skriver til meg, jeg skulle gjerne ha delt det du skriver, men fy søren, altså, på jobben på mandag. Ikke sant? Eller jeg jobber på sykehus, så jeg kan ikke gjøre det. Jeg er lærer, så jeg kan ikke dele, men jeg støtter deg. Veldig mange som er redde, og det er ikke snakk om 2-3 personer, jeg snakker om veldig mange personer. De er livredde for disse stemplingene. Så når jeg blir stemplet, så tenker jeg, vet du hva, det gjør ingenting, det bare preller lett av. For deg nå, så er det sånn, for hver eneste ting som du gjør som er litt kontroversiell, så er det med å bare styrke karakteren din, og navnet og det merkenavnet som det du har nesten bygd opp da, hvis du søker på det her på Google nå, jeg visste nesten, jeg gjorde researchen her, visste nesten ikke hvor jeg skulle begynne, for det var veldig mange sterke meninger, og veldig mye er vi jo enige, eller det aller meste, men det er ting som folk er redde for å snakke om, og jeg kjente jo selv når vi snakket om hva vi skulle gjennom i sted også, så kjente jeg at jeg ble nesten litt redd selv, jeg tenkte, faen, smeller det her snart, liksom. Skal jeg spørre om det? Tør jeg å spørre om det? Ja. Men det er jo egentlig bare å spørre. Vi må tørre. Ja. Det er det jeg mener. Altså, jeg mener ikke at jeg er noen spesiell modig eller noe, men jeg vet hvor ille det er med en stat som ikke fungerer, og mangel på demokrati, mangel på rettigheter. Jeg vet alt det der, og det ønsker ikke jeg i Norge. Nei. Derfor er veldig mange av oss med innvandrerbakgrunn veldig nøye på det her med å kritisere. Hva er det du liker med Norge? Hva er det som gjør at du... Frihet. Det er favorittordet mitt, det er frihet. Ja. Jeg liker friheten i Norge, og den vil jeg kjempe for frem til den dagen jeg dør. Hva er favorittmaten din? Norsk favorittmat?
Jeg vet ikke om jeg tør å si det. Fiskeballer. Ja, det altså. Jeg, på våren så er, nei, på høsten så er det jo fårikål da. Ja, du er så norsk. Det er godt. Ja, det er godt. Det er veldig, veldig godt. Men favorittmaten min som jeg kan spise i hele tiden, det er jo pinnekjøtt. Oh, det er så godt. Du er nesten mer norsk enn det jeg er, for der faller jeg. Jeg elsker pinnekjøtt. Oh, det er så godt. Det er sånn, jule, det er sånn juletider. Ja, altså, jeg lager jo veldig mye, så spiser jeg det liksom to uker i desember. Ja, ja. Jeg elsker det. Jeg er stor favoritt av kjøttkaker, ertestuing, poteter. Ja. Altså, det var noe av det første jeg fikk når jeg kom til Norge. Ja. Ja, altså, å spise erter var noe veldig spesielt. Ja, det er det. Ja. Ja, altså, eller amerikansk blanding, brunost og kjøttkaker. Ja, brunost, hvordan var det for deg? Ja? Var ikke det ganske spesielt? Det var veldig, men det gikk veldig fort. Ja, vi lærte jo, jeg vet ikke, det høres veldig ekkelt ut. Vi hadde jo brødskive, og så bringbærsyltetøy, og så brunost på, så varmet vi det. Vi varmet det. Vi varmet det, faktisk. Vi varmet det. Jeg og broren min var veldig sånn, vi eksperimenterte, altså, vi eksperimenterte med mat hele tiden. Ja. Vi varmet det. Nå vet jeg at det er veldig ekkelt, men akkurat da synes jeg det var veldig godt. Ja. Jeg synes fortsatt det er digg, men jeg smelter den ikke. Ja. Du har snakket om det før du på podcasten. Ja, ja. Altså, jeg tok også viste frem til manageren min i England. Så sier jeg, jeg sitter og spiser, så han sier, what the fuck are you eating, sir? Så jeg bare, ah, it's brown cheese. What the fuck is that? Det er veldig bare spesiell smak da, når man faktisk ikke er vant til det. Geitost liksom. Ja, man ser jo ganske folk i andre land vet ikke hva en geit er. Ja. Jo, eller geiter er vel kanskje overalt, når jeg tenker meg. Jo, geit er jo, men ikke geitost. Altså, osten er veldig spesiell, den er vel veldig norsk. Når jeg kom til Norge, det første jeg ble møtt med var en liten jente som spiste pølse. Når jeg gikk ut av fly, og jeg var veldig sjokkert også. Ja, fordi jeg så for meg esel, penisen til esel. Og jeg tenkte at det var fys. Og jeg var forskrekt. Jeg så på faren min og tenkte, hva er det de gir barna sine? Og så det er ikke rart at disse barna er ødelagte. Så så jeg på det, og så fikk jeg jo en norsk venninne, så dette må du smake på. Det var det ekleste jeg hadde smakt på. Du spiser ikke pølse om dagen i dag? Jo da, jeg gjør det. Ja. Men det tok litt tid også. Ja. Jeg synes det var bare sånn spesielt. Jeg spiser ikke så mye pølser, altså. Det gjør du faen meg, for du var faen meg på. Jeg ble catchet her om dagen, Aron, og spiste pølse. Men jeg har gjort det noen ganger på grunn av podcasten har ødelagt mitt kosthold helt, da. Mm-hmm. For at jeg har jo ikke noe fri lenger. Alle dagene jeg har fri, så reiser jeg rundt og har podcaster og sånt nå. Og noen ganger da, det var en gang her, dette her er pølsehistorien min. Nå skal du høre hvorfor jeg har spist pølse. For jeg er nesten som en muslim. Jeg spiser vanligvis ikke så mye pølse. Men det som er rart er når du ikke spiser pølse, så blir det jæskla godt da. Men det som skjedde var at jeg skulle hitte Aron når vi skulle lage podcast, og så hadde jeg tatt med meg noe, hva det heter, det der polarbrød, er det det? Ja, det runder. Og så jeg hadde så dårlig tid, for jeg måtte pakke ned alt utstyret for å reise og sånt nå, så jeg hadde kanskje ett minutt på å spise. Så jeg tok med meg polarbrød, og så satt jeg i bilen og spiste og tenkte at dette her får holde til jeg er ferdig med podcasten. Mm. Og mens når jeg nesten var ferdig med første polarbrød, så syntes jeg at det var litt sånn rar smak, så jeg på det, så var det helt grønt. Og jeg bare tenkte, er det mulig? Og så tenkte jeg, hva skal jeg gjøre nå? Hvordan skal jeg spytte det ut? Jeg kjører 120 i timen, liksom. Jeg kan ikke spytte det ut av vinduet, da treffer det overalt bak på nyvasket bilen og alt sammen. Så jeg endte opp med å måtte spytte det i en pose, og da var jeg så jævlig sulten, så da tenkte jeg, vet du hva? Der ble det pølse, der gikk jeg på en pølsesmell liksom, og det er historien bak pølsa. Hvis det ikke skjer for ofte, så er det jo bra. Ja, og det var veldig godt faktisk, det var helt syk digg til å være en sånn circle K-pølse. Men da tar jeg det liksom helt av, hvis jeg først skal spise en pølse, da er det liksom med rekesalat, og så er det bacon på. Full pakke. Ja, og så er det liksom 2-3 forskjellige ketchup-typer, så jeg tar det. Det er veldig kjeldent jeg gjør det. Jeg sa til Aron at jeg tok 2, men det var egentlig 4. Nei, jeg spiser pølse, men jeg er litt bevisst på hva som er i pølsa. Så hvis det er kalkun og kylling-greiene, så kjører jeg den. Jeg synes den er best. Ja, det er ikke fordi jeg ikke vil ha svin. Prior, ikke sant? Ja, det er veldig prior det. Ja, som lager den gule pakka. Ja, den gule pakka. Nei, det smaker ikke like godt som en skikkelig ekte svinepølse med bacon på. Ja, den jeg kjører når jeg er på bensestasjon. For da blir det den med bacon, pølsebrød, rekesalat, stekt løk. Stekt løk på rekesalat? Ja, men jeg kjører bare full pakka, alt mulig. Først kjørte jeg rå løk før, men nå begynte jeg å kjøre stekt løk i stedet, for jeg var så digg når jeg begynte å knase i kjeften, så det bare gikk rett inn i det. Rekesalat. Gønne på, det er så godt, altså. Det er nydelig.
Ja, det... Nå jeg på ekte fin diet og trener bra, så ja, jeg... nå skal jeg ikke i det hele tatt. I du... det hele tatt. Ja, jeg så jo det du satt og spiste noe sånn der. Er det nidje? Hva er det de kaller det? Det er samme som... Jeg prøver å få nok protein, fordi jeg har fått en personlig trener som er veldig flink, og han er på min Facebook. Og han driver, og jeg går jo ikke ut lenger av sosial. Nei. For jeg spiser jo veldig mye. Jeg spiser ekstremt mye mat. Så han ba meg porsjonkontrollere da. Ja. Det er jo lurt, altså. Vi også, eller hvertfall spesielt meg, er jo egentlig sånn diet-nazi. Du er det. Men jeg har sklidt ut så sykt i sommer, og første uka i sommerferien så la jeg på meg 8 kilo. Å, herregud. Det hadde ikke jeg tålt for lille kroppen min. Og det er det jeg gjør etter at jeg har vektdroppet, så går jeg opp det igjen, men jeg klarer å droppe ned 8 kilo over lang tid. Fy faen, det er så jævlig. Jeg lå bare på min vanlige vekt, og på en uke så 8 kilo opp, så veide jeg meg på et apotek på ferie. Jeg bare, er det noe gærent med vekta her? Eller? Og jeg og dama, vi ble enige med at det var noe gærent med vekta. Og så kom jeg hjem og veide meg, og da veide jeg akkurat det samme. Så det er ikke så veldig bra. Jeg lurer på, det er, når jeg ser, altså når vi er på somaliske miljø, da, så ser jeg for eksempel en somalier, kona, 5 barn. Det er ganske normalt. Men de jobber jo liksom ikke. 5 er ikke normalt, 5 er lite. 5 er lite, faktisk. 7, 8, 9 er normalt. Ja, så den belager seg liksom på, jeg tenker på, der belager du deg på NAV da, for du kan jo mulig sende 7 kids i barnehagen. Du er en kvinne, altså det er en helvete, bare å levere en unge i barnehagen. Ja, ikke sant, det er hjemme. Kvinne er vel kanskje hjemme med barna. Ja. Og så skal de da overleve, og da får, altså, hva får de til å få så mange barn? Det er jo den kulturforskjellen da. Altså, i Somalia så er det veldig klankultur, der bestemor og tante og onkler og alle hjelper til. Og så tror de at det samme skjer i Norge, selv om de kommer alene som 2 voksne mennesker. Og så er dette med at i somalisk mentalitet så er det bedre å få flere unger, for da får du klanen videreført, ikke sant? Dere blir flere. Det er dette her med å formere seg. Og så er det her med at det ikke er nok informasjon om prevensjon. Det er kanskje flaut for kvinnen, stigmatiserende for kvinnen, kanskje litt, altså mannen tenker ikke så mye på det. Og så er det her med at de tenker at barn er en velsignelse, så det har jo mange grunner. Men jeg har skrevet om det her, selvforsynt fattigdom, har jeg skrevet en kronikk som heter det, der går jeg hardt ut mot somalere, pakistanere, irakere og iranere, altså ikke iranere, irakere. Og der sammenligner jeg, og så går jeg ut fra en statistikk og en forskning som har blitt gjort, der 70% av somaliske barn lever i fattigdom, der over 50% av pakistanske barn lever i fattigdom, og når jeg går igjennom den forskningen, så ser jeg jo at dette er selvforsynt. Foreldrene kan jobbe, veldig mange av de kan jobbe, men de kan jo ikke det når mor er en fødemaskin. Og må liksom, jeg har produsert 3 barn, det måtte gå 8 år mellom første og andre barn, og jeg synes jo det var ekstremt. Og nå som jeg har 3 barn, så føler jeg at pengene bare flyr rett ut. Ja. Jeg har ikke råd til å ha flere barn enn det. Og vi har 2 inntekter. 2 ganske gode inntekter. Men det har jo ikke disse foreldrene. Så det jeg mener med selvforsynt fattigdom er at 1, de får for mange barn. 2, disse barna, stakkars, må bo i veldig tette leiligheter, fordi foreldrene har ikke råd til større hus. I tillegg til det så må guttene fly ute, fordi det er ikke plass til dem inne. Og så må jentene være innestengt, fordi foreldrene har ikke råd til fritidsaktiviteter. Jeg synes jo det blir veldig feil. Man kan ikke gjøre mot barna sine. Og jeg kommer jo med et forslag som jeg sendte til regjeringen, jeg har ikke hørt noen ting om det igjen. Jeg sier at når man ikke har råd til å ha barn, så kan man ikke ha barn. Da bør man begrense støtten til foreldrene. Etter 4 barn så får du ikke mer støtte. Så enkelt er det. Ja, den kan jeg faktisk støtte. For jeg synes det er ganske horribelt å se en mor med 5 barn, og hun går fullt påkledd med nikab eller hijab. Hva slags livskvalitet for disse barna? Og tenk på disse guttene som nå har blitt Oslos mest kjente, som ikke får noe hjelp, ikke noe fritidsaktivitet, ingenting. Du vet, hjemmet deres er for lite. Mange av disse guttene sier det også. De er 7-8 barn, og så er det vel 2-3-4 roms. Det er ikke noen sted å sitte hjemme. Det er ikke noen sted å ha besøk, ingenting. Nei, det er sikkert noen av dem som bare har en 2- eller 3-roms også. Og så må veldig mange barn i samme rom.
Ja. Det går ikke. Det funker ikke. Det jeg noen gang har lurt på, dette her gjelder jo ikke egentlig kun i disse miljøene der hvor det bor mange i et hus, men jeg tenker også tilbake i gamle Norge, i gamle dager, så var det også veldig vanlig at man hadde 11 barn og sånt nå. Mm. Bestefaren min hadde 11 søsken, så den var 12. Fy faen. Ja, og dette her er ikke så langt unna meg, hvis du tenker i generasjoner. Samme mor, eller? Samme mor. Fy faen. Så det var helt vanlig i Norge før. Da, når bestefaren min kom hjem på natta, måten de fant ut at alle barna var kommet hjem, var å telle skoene til alle sammen. Aha. Så det fortalte meg, han bodde på kampen etter lite hus, men det jeg alltid har lurt på da, når de har fortalt dette her, og når jeg blir voksen, så tenker jeg, hvordan klarer du å lage et barn i en leilighet, sånn rent praktisk, når det er 13 eller 12 barn i en leilighet, hvordan går det an liksom? Hvor skal det går jo ikke an i praksis, og jeg har tre barn, jeg føler at det er noen rundt meg hele tiden. Ja, ja, det er det. Jeg føler jo altså, det er folk hele tiden. Du kan nesten ikke sitte på do en gang. Det er mamma eller pappa. Eller. Nei, der har jeg en 4-åring som har hendene under doen, altså under døra hele tiden. Altså, se fingrene. Er du ferdig snart? Kommer du ut snart? Og så er det disse damene. Kvinnene har jo veldig dårlig helse. Det er jo diabetes, det er depresjon, ja. Det er angst. De kommer seg ikke ut av huset. For det første så er det tildekt, det er ikke nok D-vitamin. Mm. For det andre så er det her med å ikke ha tid til sosialt. Og så er det her med å ikke ha en livskvalitet. Mm. Også hvis en kvinne flykter fra krig og vil ha det bra, vil ha en frihet, vil ha et land der hun kan være seg selv og selvrealisere, så kan ikke hun sitte hjemme og være en fødemaskin. Nei. Jeg fikk høre at jeg var en skikkelig rasist, for jeg kaller dem en fødemaskin, men selv etter 5-6 barn, da er man en fødemaskin. Ja, altså, uansett. Fødsel er det mest ekstreme kvinner kan gå gjennom. Mm. I Somalia så har kvinner 50% sjanse til å overleve en fødsel, visste du det? Ifølge FN så er det bare 50% av kvinnene som overlever. Hva skjer hvis dama døver og det er bare mannen som sitter igjen, og så lever de kidsene? Ja, altså hvis pappaen ikke har nok penger, så må han bare forlate barna da, hos en bestemor eller en tante eller noe. Mm. Det er jo ikke alle fedre som har råd til å beholde de barna. Men i Somalia er det vanlig for en mann å ha flere koner? Ja da, det er jo nå er det kanskje ikke så vanlig. De tar seg tid til det. Det er jo veldig mange andre land som gjør det også. Og så går de bare nedover i alder. Jeg har aldri skjønt hvordan det for eksempel fungerer. For altså, som mann da, og som vestlig mann, så tenker man liksom tanken, herregud, så det må jo være digg å ha fem koner. Og så jeg skal ta et argument med en gang, bare for å stoppe det. På en måte, sånn som i mitt liv nå, hvis jeg hadde hatt fem koner av samme kalibre som min kone eller min dame nå, så hadde jeg hatt et jævla problem. Jeg hadde ikke vært noen sjef i det huset da. Da hadde jeg bare, du gjør det, og da hadde det vært fem sjefer. Og det er det som er også, somalske menn er ganske pysete. Så de har jo fire sjefer. Ja, og så er det det her med at de skal gi nok oppmerksomhet til mange barn, nok oppmerksomhet til koner og penger. Ja, så det er egentlig ikke så lukrativt som det høres ut som å ha fem koner. Og så er det det her med, når man tenker på vestlige menn, tenker jo at disse mennene er så heldige fordi de har fire forskjellige koner å ha sex med. Husk da, sexen er ikke nytelse, det er for å lage barn. Ja, så det er. Så blikket heter, du får liksom kjeft der, kom igjen. Du formerer deg veldig fort, men du har det ikke så veldig gøy. Nei, det er sånn, nå kommer du her nå har jeg eggeløsning. Det ser jeg på den kalenderen her. Du går inn dit, og så skal du over til hun etterpå, og så etter det så kan du lage mat. Barn. De ikke har råd til å ha barn som får det veldig ille etterpå. Ja, så det høres jo en drøm ut at man liksom skal kunne ha flere koner. Men når du forteller det nå, så skjønner jeg at det kanskje ikke er det likevel. Jeg tror det er kanskje bedre hvis de mennene hadde hatt bare en kone og en elskere. Elskerinne. Problemet med å ha elskerinne er at det er litt disrespekt mot mor i huset som gjør alt da for deg. Hvis hun ikke godkjenner det da. Ja, hvis hun ikke godkjenner det, men det er det noe som godkjenner det? Jeg tror ikke det er så veldig mange kvinner som godkjenner det. Nei, det er... Med mindre hun har en bedre elsker da. Ja, den tenkte vi ikke på. Da er det rett tilbake i trinne på deg. Nå begynner vi å snakke sånn som i Hellas og i mange av de landene litt grann syd i Europa, så er det jo veldig vanlig å ha et sånn side-forhold. Og det er ikke bare sånn at mannen har det og er en gris. Kona har det også, liksom. Ofte en ung greker i speedo, og du skjønner hva jeg mener. Kanskje de skal prøve i Norge, kanskje det er det som redder mange ekteskap. Så slipper man å ha liksom 50% skilsmisse i Norge. Ja, for der er det høyt, altså. Det er veldig høyt. Så var det vel etter 2 til 5 år at det er 50% skilsmisser. Og så kan du tenke deg hvor mange ekteskap som allerede er dårlige da. Så over 75% kan vi si av ekteskapene er dårlige. Kanskje de kunne blitt bedre hvis de bare hadde hatt en gresk elsker. Ja, jeg hadde blitt så sjalu, altså. Nei, jeg ble skilt etter 5 år. Men det var fordi jeg ga ikke nok oppmerksomhet til hun amma.
Mm. Jeg var mye ute og reiste, fighta og sånne ting, og var borte en måned i slengen, og var, altså, jeg var mye borte. Det var lenge. Og hun kommer, altså, hun var fra Brasil, og hun følte seg kanskje litt alene. Men hun, rart, hun hadde plutselig elskeren sin på besøk hjemme hos oss. Det visste jo ikke jeg. Så du hadde, ja. Okay. Så jeg kjente jo på den der i ettertid. Hun ble gravid. Var det lenge? Med en del? Jeg vet ikke hvor lenge det var, men hun, vi var gift i 5 år, og hun har, hun chatta jo med han før vi ble sammen. Okay. Så den nordmann eller chatta. Brasilianer? Nei, det var en italiener. Så, det var litt sånn innsmørt. Han hadde sett Don Juan, ikke sant? Ja, tenkte han med speedoen, litt hår på brystet, smørt inn med noe blant. Jeg tror ikke noen damer liker speedoen med hår på brystet, smørt inn. Jeg bare tenker italienere, så som jeg ser for meg italienere på stranda. Hånda litt på hofta, magen litt ut, litt stor. Det høres veldig femi ut. Ja, ok. men jeg det er ikke det at jeg godtok det, men når dama blir gravid, og du tror egentlig kanskje at det er ungen din etter at du har gått fra hverandre, og du ser liksom at, oi faen, den kuren på magen, oh shit, er det ungen min liksom, og så er ungen et annet, da blir du litt sånn sannløs. Men nå i ettertid, det har gått så mange år, så tenker jeg at jeg var alt for mye borte, jeg ga ikke nok oppmerksomhet til henne, greit nok, det er min feil, sånn sett, kan jeg se på det. Første ekteskapen går veldig fort, men andre ekteskapen gjør tydeligvis det også. Ja, og så er det også gjerne sånn, med en gang man får barn, så går også ekteskapet kan også det skjedde meg. Mitt, jeg har aldri vært gift da, men jeg har jo vært i forhold som er så close på et ekteskap det blir. Det er eneste forskjellen at det ikke er et papir på ekteskap, men mitt første var sånn at vi fikk barn, og da ble vi bare helt forskjellige. Så jeg er jo liksom, det er for mye, hverdagen slår inn, og så er det bleieskift, og så kvinnen mister jo mye av seg selv når hun først føder et barn. Det er dette her med å være fremmed for egen kropp, og så ikke kjenne seg igjen, og så forstår ikke den personen du er gift med. Nei. At du har gått gjennom dramatiske opplevelser. Vi hadde sånn syk maktfordeling i huset, hvor jeg i 20-årene så var jeg liksom the man in the house. Jeg bestemte nesten alt. Jeg var veldig opptatt av å bestemme, tydeligvis. Jeg visste ikke det da, men jeg skjønner i ettertid at jeg var det. Så jeg kunne finne på å diskutere. Hvis hun skulle ut og kjøpe gardiner, så kunne jeg bare, nei. De der skal ikke vi ha i stua, de var dritstygge, og vi må ha de. Og så tenker jeg sånn i ettertid nå, hvorfor i helvete ga de å bry meg om hvordan gardiner. Da må du tenke på Dr. Phils ord, enten så kan du ha rett, eller så kan du være lykkelig. Ja, og jeg, sånn som nå, det har jeg lært av selvfølgelig, altså det ble jo slutt mellom meg og hun, og det, vi vokste jo fra hverandre, vi hadde ikke passet selv om jeg hadde vært den jeg er i dag, eller hun hadde vært den hun er i dag. Men det var sånn at når vi fikk barn, så snudde den maktfordelingen. For da var hun dama i huset, og dama er litt closere med barna. Nå snakker jeg akkurat som det ikke er likestilling, men også sånn biologisk sett, så har dere amminga og alt det der, så dere er bare litt closere, og det er jo bare å kalle en spade en spade. Da er det sikkert mange menn som bare, nei, det skal være likt. Men det er det aldri likt, helt... Men en mann kan ikke amme et barn. En mann kan ikke få den nærheten, ferdig snakket, men... Når det er sagt, så gjorde det at hun fikk litt mer sånn makt i huset, og jeg måtte ta passasjersete litt i livet. Da. Og det funket bare jævlig dårlig, egentlig, for å være helt ærlig. Men altså, nå, i ettertid, så har jeg lært av det. Nå har jeg tatt passasjersete fra første stund. Nå er du kjæringa i forholdet. Nå er jeg kjæringa i forholdet. Det funker jævlig bra. Jeg står på kjøkken og steker, og jeg er liksom den moderne kvinnen. Men det er jo egentlig bra likestilling, fordi så lenge begge to er lykkelige med det, så er det ikke noe... Jeg mener jo ikke at man skal fokusere så mye på kjønnsrollen da. Nei, ikke hjemme hos meg, så er jeg vasker og baker og sender barna dit, og jeg er sånn som man kan kalle en skikkelig ekte somaliske kone. Ja. Men jeg ser jo ikke noe dumt på det, fordi jeg lever jo et likestilt liv, jeg er jo den jeg er, og jeg mener jo at man også kan servere mannen sin nybakte muffins, ikke sant? Man trenger ikke dra det så langt. Det er jo også der jeg er veldig uenig med vestlige feminister, at man skal demonstrere den her med at man er maskulin. Jeg er feminin. Sånn kan man også gjøre det. Når det gjelder sånn maktfordeling i huset, la oss si at det er et stor... for eksempel en økonomisk ting som skal tas, da, ja, skal vi ta lån på og pusse opp det der eller bygge ut det, hvem er det som har det siste ordet hos dere da? Jeg regnet med, det var ditt jeg ville. Det er fordi altså, jeg er litt av en kontrollfreak da, så jeg må ha alle detaljene på plass. Jeg tror det har noe med personligheten min å gjøre, selvfølgelig, men sånn er det sånn med meg, så er det sånn, hvis for eksempel dama skal velge bil, så er det kanskje mest praktisk å kjøre en Volvo, da, ikke sant? Ja. Nei, de hadde ikke en dame valgt. Det vet man aldri. Altså,
Men for meg så sånn, jeg vil gjerne nå, ja. Man kan jo påvirke den andre. Ja, det sant da. Mm. Men jeg vil gjerne, velge bil, jeg vil gjerne velge TV, altså den pakka der, liksom. Jeg vil ikke dukke opp med en sånn der. Det er en ting jeg aldri har blandet meg i. Ja. Teknologi, jeg gjør ikke det. Nei, nei, det er liksom mannegreie. Jeg sier hva slags farge jeg vil ha. Jeg sier alltid hva slags farge jeg vil ha. Ja. Det er samme sånn som høytalere som koster veldig mye, som ligner på de som ligger der. Mm. Jeg skulle ikke ha svarte, for det passet ikke inn. Mm. Hvis det var grå, så var det bra. Ja. Og da kunne jeg bare drite så lenge. Så lenge de var lange og grå, så kunne det bare være jeg var som helst. Ja, ja. Jeg fikk ikke lov å ha mine i stua, jeg måtte ha dem i kjelleren. Ja, så jeg har fått meg mancave. Ja, da, da, gjem, da er du heldig da. Ja, jeg er veldig heldig. Så vi har hatt noen podcaster, det er ganske bra mancave. Ja, mancaven din er dritbra faktisk, den kjelleren her, den er bare din. Men vi, ja, altså, det er bare min. Jeg, hun får lov til å bestemme over hva hun gjør i hovedetasjen. Mm. Der har jeg ingen innvirkning. Hvis hun sier at hun skal ha gardiner, jeg har ikke noe jeg skulle sagt. Hvis hun skal bytte bord, jeg har ikke noe jeg skulle sagt. Men det samme gjelder i mancaven da. Mm. Men det er jo i mancaven, liksom the magic happens. Det er jo der man ser på filmer og drikker prosecco og tenner stearinlys, og det er koselig i mancaven. Ja, ja. Mens første etasjen er litt mer sånn formell, da, sånn du viser frem når du har besteforeldre til unga på besøk, og du skjønner hva jeg mener. Men låser du bare mancaven? Ja, mancaven må låse. Lås inn og så bare ta inn alt det du ikke vil vise. Det har jo blitt jeg hadde i hvert fall aldri akseptert juletre midt i august, altså i starten av august, på stua. Hun refererer nå til juletre som Aron har her i studio hvor vi spiller inn. Ja. Det har stått der i hvert fall siden jul i fjor. Ja, nei, det har nå vært oppe, det har vært oppe et år i hvert fall. Altså siden i forrige, før der igjen. Ja, mm-hmm. Så, det har overlevd noen juler. Ja, jeg elsker juletre, det er nydelig. Se, det gir jo litt god stemning. Like grønt og pen som det var i fjor. Mm. Mm. Ja, det blir jo ikke, det plastiktrærne, det blir jo ikke akkurat gule. Nei, og så er det ikke noe vits å ta den heller egentlig. Det er bare, slipper du å spare litt tid? Og tid er penger. Ja, jeg slipper den der julekosen, eller det julehelvete med å finne fram julepynten. Den er der allerede. Ja, ja, ja. Men hvordan er det å feire, altså, feire jul i Somalia? Gjør de det eller? Nei. Nei? Det er faktisk straffbart å feire jul i Somalia. Er det det? Jeg listet at... kunne få, det er jo Al-Shabaab da som ja. Mener at det er straffbart. Det var vel noen arbeidere der fra Europa som hadde dratt ned og skulle feire jul, og da kunne de bli drept eller fengslet. Sykt. Soppa, altså. Ja. Mm. Eller synge julesanger. Altså, jeg kan jo uansett ikke til Somalia, men jeg hadde ikke tur til å feire jul der. Nei. Men det er Eid de feirer der, eller? Ja. Mm, Eid. Mm, mm. Sykt. Litt tilbake til, du kom jo hit, var det sånn, 9 eller 12 år? 12 år. 12 år, altså 96. 12-13. Mhm. Og du opplevde krig. Mm. Hvor lenge var det du var, eller hvor lenge var det krigen før du kom deg videre, og hva skjedde mens du var krig, når du var der? Hva så du for noe? Det var vel 90 og 91 den startet, så 5-6 år var det jo krigen. Da var vi jo veldig mye på flukt da. Mm. Vi var jo veldig mye ute, vi kom jo hjem, og så skjedde det igjen, så dro vi ut igjen. Mm. Så vi måtte jo hele tiden være på flukt. Jeg tror jeg har vært på sånn 4 forskjellige flyktningleir. Okay. Som jeg kommer på dette nå, fordi jeg har skrivet jo den boka, så da kommer jeg på alt. Og så det var tydeligvis veldig mye. Jeg trodde jo at jeg kun hadde vært på én, men når jeg går igjennom det, så skjønner jeg jo at det har vært ganske lange reiser. Mm. Så, men det var da den borgerkrigen var. Ja. Men det er jo tid før det også da, så den tiden var veldig fin. Så det var, altså, den tiden, det var nesten sånn at du ble skutt og sånn også, synes du sa i sted, for dere løper heller gjennom kuler i stedet for å... Ja, det var jo hele tiden. Det var mange personer som ble ganske psykisk utmattet av krigen. De tok jo til våpen, og så kunne de bare begynne å skyte på andre. Så det var ikke helt uvanlig at man måtte, når det kom soldater inn og bare begynte å skyte på folk, at vi måtte liksom løpe over gater for å ikke bli skutt, og det høres jo helt vilt ut. Nesten sånn andre verdenskrig opplevelse. Men det var jo det det var. De ville jo bli kvitt noen klaner, de ville jo bli kvitt noen mennesker. Og at noen da enten kjørte en bombe inn i et hus, eller kastet granat inn i andres hus, det var jo også veldig vanlig. Det har du sett? Det har jeg sett. Og så var det vel på flyktningleir at de kom inn og begynte å skyte på mennesker. Det var også, hvis de mistenkte at det var noen som var fra en annen klan, eller var fra opposisjonen, eller altså, du begynte å skyte på folk da. Så kom det bare inn i flyktningleir og skjøt folk? Ja, og så var det jo veldig mye drap der også. De drepte jo hverandre. Folk, tenk å være på flykt, og så er det mye sult, og det er veldig mye frustrasjon, og det er, du ser barna dine dø fordi du har ikke medisinsk utstyr, du har ingenting til å hjelpe dem med. Mm. Det var sånn som flere sier, at for mange av de voksne så gikk de gjennom en sånn psykisk prosess. De var ikke forberedt på det. Husk, Somalia har vært veldig bra for veldig mange.
lenge. Det var ganske sekulært, det var grei nok økonomi, det var selvfølgelig forskjell på det økonomiske, men så plutselig så ble det borgerkrig som ingen var forberedt på, og så skjer det. Hva er det som gjorde at det ble borgerkrig der da? Går det an å... Ja, de ville jo ta ned Siad Barre, som var diktator. Og så diktatoren var jo veldig bra for Somalia på mange måter. Så det var ganske fredelig der, ikke sant? Jo, og så han støttet kvinners rettigheter, at kvinner kunne gå uten hijab. Han støttet at kvinner kunne kjøre bil, ha utdannelser. Han hadde ganske sekulære verdier, veldig sekulære verdier. Men jeg tror det begynte å bli litt for sekulært for veldig mange. Så de ville jo få han ut. Nå har jeg ikke satt meg så veldig inn i den krigen, for å gå gjennom det, så må jeg gå gjennom masse minner. Så da har jeg liksom tenkt at jeg lar den der være. Men jeg vet jo at jeg hadde, Siad Barre, så hadde diktaturen vært nå, så hadde Somalia vært fredelig. Jeg tenker også, når det var fredelig og sånne ting der, folk hadde vanlige jobber og sånn, altså, hvordan var lønningene, hvordan var jobber og sånne ting, hvordan fungerte ting der? Liksom? Det var tilpasset den tiden. Jeg husker jo at det var veldig mange italienske turister. Ja. Somaliske kvinner er veldig glad i italienske menn. Så det var mange kvinner som kom på tilbake. Jeg hater italienske menn. Ja, men somaliske kvinner er... Altså, jeg har kusiner som har vært gift med sin mann i 40 år nå. Ja. Han er jo italiensk. Ja. Så er det vel to andre kusiner som er gift med hvite, så de bare gifter seg med italienske menn. Og det var italienske turister som var på stranda rett ved siden av der jeg ble født og vokste opp i. Så økonomien, så var det kvinnelige bussjåfører og kvinnelige drosjesjåfører, og den første somalske, altså afrikanske piloten med kvinne, altså, som var kvinne, var jo somaler. Okay. Så det er jo... Lønningen var, det var tilpasset, akkurat som nå, ikke sant? Det er billigere å bo i Sverige, men lønningen er ikke like bra som det er i Norge, når det er dyrere. Riktig. Så alt var bare tilpasset. Så jeg tenker, ja, er det noen kvinnelige pirater i dag? Det er det helt sikkert, men jeg tror de er kanskje liksom sexslaver, eller at at de jobber liksom... For jeg tenker, siden lønnsnivået nå da, i Somalia, det må jo da være ganske labert. Det er veldig labert. Så å være pirat, det er egentlig ganske lukrativt, sånn sett. Det er ganske lukrativt. Hvis du lykkes da. Hvis du lykkes, så ikke blir dratt med, men jeg tror veldig mange av piratene lykkes. Ikke nå, kanskje lenger, men de gjorde det for noen år siden, da disse her som kjørte forbi ikke visste hvor farlig det var. Nei, for nå må man ha security på disse båtene, og så skyter de bare på et eller annet du ser i vannet. Ja, og så er ikke de båtene som piratene bruker veldig gode heller. Det er bare å lage hull på opp her av dem. Det jeg ser dem gjør, det er mange av de båtene som ikke har lov å ha våpen. Så det de gjør er at de bruker vannkanoner, og så skyter de vann ut. Og da, når tror de beskytter seg selv veldig bra. Ja, du kan tenke deg en liten jolle på 8 fot, da, og så sprøyter noen 100 liter vann opp i den jolla. Det går ikke så veldig bra. Men piratene, altså de ekte rike piratene, de sender jo ut småunger. De sender ut småunger, og så det er jo veldig mange som dør på disse turene. De sender ut veldig mange, og så bare de offrer dem. De får liksom 10 millioner dollar, så du caper en båt, liksom. 70-80 millioner kroner. Du lever og gjett hvor de bor da. De bor jo ikke i Somalia eller i nærområdet der. Nei. Da bor de i Kenya eller i Kismayo, altså lenger oppe og litt ut av de ytterkantene. Så de lever jo veldig fint, selvfølgelig lever flott, men de sender ut offer altså. Det er spesielt da. Ja, ganske spesielt da. Men jeg tenker sånn, det finnes jo ikke noe mer skremmende enn å kanskje være på en båt, og så kommer det en liten jolle med en haug med kid som har ingenting å tape. Ingenting. Og med automatvåpen liksom. Og hvis du ifrar av båten, så dæver du kanskje ganske sikkert, eller de kan enda at de tar deg for å kreve en løsum, det vet jeg ikke. Altså, de offrer dem også, for hva skal de med en gjeng hvite mennesker som ikke de har noen ting å plassere? De vil jo ha båten, de vil jo ha midlene, og da sender de kanskje kaster de ut av båten. Hva de gjør egentlig med båten, det er alltid lurt på. For da snakker vi liksom et lasteskip noen ganger da. Du har jo en sånn der båtkirkegård som det kalles, men jeg vet ikke om alt blir kjørt dit, men jeg regner med at du får lov til å kjøre båten videre etter at man har fått pengene sine, og så drept de som er på båten, så må jo de som kommer eie båten egentlig bare kjøre den videre. Ja, for familiene må jo ta opp lån og sånn for å få de løspengene, for Norge mest, betaler ikke løssum. Nei, men det er mest firma. Firma, ikke sant? Firma som betaler de. Firma betaler, ja. Så for eksempel hvis Mercedes kjører et lasteskip med masse container og biler i, ikke sant?
så det gjerne Mercedes som må betale løsummen. Mm. Ja. Men hadde det vært meg da, hadde jeg jobbet på et sånt skip, så tror jeg det hadde blåst alt som hadde vært rundt den båten der, sånn, som har prøvd å komme seg en sånn liten sånn båt. Men de lykkes nok ikke så veldig mye lenger. Nei, jeg tror nok ikke det. Nei, de har ikke lov engang til å ha våpen mange. Vet. Han der Joshua French, vet du, han som satt inne i Afrika, i Kongo, han skrev jo, eller han fortalte på en podcast at når han var vakt på et av de skipene som gikk ut av Somalia, ja, så hadde de ikke lov å bruke skytevåpen, mens de piratene, de hadde jo AG-er og AK-er og sånt noe, så de hadde økser da, så når de kom så brukte de vannkanoner, og så måtte de stå i bar overkropp og slå de øksene mot hverandre for å se skummel ut. For da kan det at noen av de barna ble redde og snudde båten. Mm. De som skulle kapre. Og så er skipene så veldig store, og de båtene er så små, så de kan jo snike seg inn i båtene fra hvilken som helst kant. Mm. Jeg tror ikke det er så mye av det akkurat nå, men man skal jo alltid være litt forsiktig. Ja, det er vel at det har vel blitt litt blåst opp det med somalske pirater. Det har vel skjedd, det har jo skjedd en del, men liksom, når man tenker på farvannet utenfor Somalia, så er det liksom det første folk tenker på. Mm. Men når vi snakket med sånn som Espen Lee, en torpedo som var her for noen måneder tilbake, så snakket jo han om, han snakket jo om fiskinga, liksom. Så det er jo forskjellige måter hvordan man oppfatter det. Men når du ser tilbake på din oppvekst før borgerkrigen, hvordan er det du vil beskrive liksom Somalia i sin helhet da? Veldig harmonisk, det var veldig, veldig harmonisk. Så jeg fikk jo ganske vestlig oppdragelse, og det er merkelig når jeg tenker tilbake på det, så husker jeg at jeg fikk sanger som Fader Jakob, og det er jo Waria Jama på somalisk, og så italienske fortellinger, og jeg hadde italienske pyjamas, og mamma var nøye på at vi skulle se fin ut på håret. Ja. Og det var jo musikk og fortellinger og eventyr, og det var veldig fint, og jeg hadde jo tannfen på besøk. Ja. Så det var egentlig hørte veldig fint. Ja. Italiensk pyjama, så må det være jævlig stygg. Det er en spido. God silkeaktig, så den, jeg fikk en som var veldig lik i tenåret nå da. Ja. Så det var ikke så ille. Altså, fattigdom selvfølgelig, men det finnes det jo i veldig mange andre land. Mm. Jeg tror ikke at det hadde reist ut så mange ut av Somalia hvis Somalia hadde vært sånn som det var. Nei. Nå er jo alt vekk, den tryggheten er vekk. Jeg gikk ofte med fotballshorts og singletter og var veldig fri, mens jeg ser på småjenter ned i 4, 2, kanskje 1 års alderen med hijab, da skjønner jeg jo at det er ikke fritt der lenger. Nei. Så det hadde vært umulig for meg å leve i Somalia noen gang. Altså, Somalia har, hvis jeg ikke husker helt feil, så Somalia har den lengste stranda i hele verden. Har den, Den går så langt, hvis jeg ikke tar helt feil. Sikkert, ja, det er hele greia der, det er bare sand hele greia rundt hele. Ja. Og så, det er jo selvfølgelig, det ser helt nydelig ut. Men hvis du ser nå, så står det, ja, og nå så ser du tankser som er rustet i stykker, masse sånn dritt som ligger bortover da. Men det er en liten del i Mogadishu, akkurat der jeg vokste opp i, ikke langt unna den eneste flyplassen i Mogadishu. Der er det en veldig fin og lang strand. Der ser jeg masse bilder av på Instagram, og de har ryddet vekk veldig mye. Ja, det har det nå, Men du vet liksom aldri, når du sitter på restauranten, det har skjedd mange ganger, så kan en jihadist fra Al-Shabaab komme inn med en bombe. Mm, så er du liksom død. Så det er jo ikke trygt å bare gå dit på ferie med barna sine, og være på stranden og leke. Du kan faktisk bare miste. Ja, men, det har de nok ryddet vekk. Ja. Men det er disse jihadistene som skal, de vil ikke ha turister. Skape frykt, vet du. De vil ikke ha, i hvert fall ikke vestlige mennesker. De vil ikke at folk skal kose seg, og de vil ikke ha noe som kan minne om det frie liv. Nei. For Al-Shabaab var det som har kidnappet alle disse kvinnene også. Nei, det er jo Boko Haram. Det er Boko Haram, det er. Ja, det er i Nigeria. Det er Nigeria, det er sant. Boko Haram, nei til vestlig utdannelse, og nei til vestlig liv. Ja. Men jeg tenker på sånn, når jeg ser på deg nå, Så ser jo du egentlig veldig vestlig ut i måten du går på. Mm. Har du alltid vært sånn, eller har du hatt en slags forvandling til å bli den shurika du er i dag? Jeg har faktisk alltid hatt det sånn. Selv i Somalia, så har jeg vært det. Altid vært vestlig. Mm. Jeg har aldri underkastet meg på det hijab-presset. Det har vært veldig mye press innen, bare sånn for å ligne alle andre. Ja. Jeg har egentlig protestert hele livet. Jeg skulle ikke ha på meg hijab. Så du måtte aldri ta noe oppgjør med familien for at du er den du er? Ikke hijab og familien, men miljøet var nok ikke så veldig fornøyd med at jeg da i tenårene ikke ville for eksempel bruke hijab på koranskolene. Mm. Og det hadde jeg ikke lyst til. Men du har også fått noen trusler, leste jeg i en eller annen avis. Mm, er det noe som går igjen, eller?
Det som bølger. Fordi jeg har sagt noe om Al-Shabaab nå, ikke sant, på en podcast, så kan noen plukke det opp, så begynner en ny bølge. Truslene kommer vel mest etter at jeg har vært på TV, eller vært på noen radio, eller noen avis. Ja. Da begynner de. Jeg lurer på hva slags utfordringer annen tredje generasjons kvinner har i dagens samfunn, som for eksempel si en jente da, eller en gutt finner seg kanskje, har lyst til å finne seg en norsk kjæreste. Altså, hva slags utfordring er det disse kidsa har, de som vokser opp i dag? I somalisk perspektiv så tror jeg ikke at det er et veldig stort problem. Nei. Hvis gutten konverterer. Altså, det er mye vanskelig når du er jente og skal skaffe deg en hvit mann enn det er for gutten. Trenger bare at dama skal konvertere. Da er alt i orden. Men jenta må nok i flere tilfeller offre familien sin for å få lov til å være med en hvit mann. Ja. Så hun må bare... Hun bare hvis familien... Sin, altså, mine kusiner som er totalt tildekt i Sverige, de er gift med hvite menn. Der hvite menn har konvertert. Og der lever de på en muslimsk måte. Og de har blitt akseptert. Men det er ikke alle som gjør det. Nei, du er jo et eksempel på det der du sitter, for du er jo gift med en etnisk norsk mann, som vi nevnte i sted. Har du noen sånne, hvis du kan si noe nå til, du vet ikke hvor mange for eksempel små jenter eller små gutter av innvandringsopprinnelse som hører på, men hvis du kunne sagt noe til dem om for eksempel kanskje noen føler seg litt undertrykt, eller føler at de må følge de gamle normene, hva gjør man for å komme dit du er i dag? Jeg tror vi har veldig stort støtte, altså det er ganske bra nettverk rundt. Det er lærere, det er helsesøstre, det er sykepleiere, det er barnehagearbeidere, det er hjelpepleiere, det er mange som kan hjelpe. Så det jeg vil ha sagt er at dersom de opplever for eksempel negativ sosial kontroll, eller at de ikke har det bra hjemme, at de prater med noen, kanskje fortelle en venn som kan fortelle det til sin mor, og sin mor, altså moren kan fortelle det til en annen. Det viktigste er at disse ungdommene tør å si ifra. Og altså de prater med noen, og det finnes garantert hjelp. Og det, vi har mange organisasjoner. Det er mange organisasjoner som jobber for at ungdommene skal ha det bra. Og da burde jo de blitt koblet inn. Mange av oss bare sitter og venter på å hjelpe noen. Så de burde kanskje ta kontakt med noen før man begynner å ta skrittet og for eksempel ta nikaben av, for at da altså, kan det ende opp med... Det er ekstremt påkjenning. Jeg ville aldri bare tatt den av og sagt hei, mamma og pappa, her er jeg. Man må ha støtte. Man må ha en plan. Støtte. Ja. Tenk på når en dame skal forlate sin voldelige mann. Hun vinker ikke bare til han og sier jeg har pakka, jeg drar nå. Nei. Ikke sant? Da kan hun ende opp med å bli drept. Og det er det som skjer også i mange muslimske miljøer. Jentene blir enten slått, også det var jo et tilfelle i fjor september, med nesten æresdrap, fordi jenta da hadde blitt gravid med en gutt utenfor ekteskap, eller hva det måtte være. Og da, man gjør bare ikke sånn. Man skaffer seg hjelp, og det finnes veldig mye. Mange av disse ungdommene vet ikke at det finnes hjelp, og de vet heller ikke at de har det så ille. Nei. De tror det er normalt. Det er akkurat det. Dine foreldre, hva tenker de om deg, som er så fri som det du er? Jeg har egentlig bestemt meg for å ikke nevne min familie, verken på TV eller på aviser eller noen ting. Nei. Men jeg kan jo si en ting, at jeg har vært ekstremt heldig. Det er det eneste. Ja, men det er godt å høre. Det er... Jeg snakket med min mor i Viber i går, og ikke sant, jeg hadde på meg singlet, og puppene nesten ute, og liksom veldig fullt sminket uten hijab. Så da sitter vi og snakker med hverandre, og hun da forteller, å, du var veldig fin på ansiktet nå, hva har du, du glinser eller et eller annet. Og en person som er så ekstrem, sånn som jeg har blitt beskrevet som, hører ikke det fra sin muslimske mor. Nei. Men det er egentlig godt å høre, at det finnes så gode foreldre. Ja, for veldig ofte så blir jo disse miljøene sånn skikkelig svartmalt, da. Spesielt i media, og somalske miljøer har vel kanskje fått gjennomgå mer enn hva mange andre miljøer har også. Men hvis du skal trekke fram noen positive sider med islam, jeg vet at det har vært mye negative ting. Hva er det du vil anse som de beste sidene ved islam, hvis du må plukke ut noen? Ingenting. Jeg vil ikke trekke fram én positiv ting med islam, men jeg kan trekke fram flere positive ting om muslimer, for det er jo forskjellen. Islam har jeg ingenting til overs for, men det er mange muslimer jeg respekterer og er glad i. Veldig mange muslimer er veldig generøse med å dele på sin mat. De er veldig flinke til å lage sånn innsamling for folk som har det mindre. De har hjertevarme, de har åpne hjem for andre mennesker.
Det er jo dette akkurat med ramadan. Jeg liker jo ikke ramadan, men tanken bak ramadan, dette med å føle med at andre personer faktisk er sultne, og det å sette seg selv i den posisjonen de er i, det er en veldig fin tanke. Lag en stor fest der du inviterer til andre personer, gir barna oppmerksomhet. Veldig fin tanke. Og så er det vel det her med foreldrerespekten og respekten for de eldre. Det er det veldig mange muslimer som gjør det veldig bra i. Så alt i alt så er det veldig mange muslimer som er veldig gode mennesker. Og det er det jeg synes er viktig å trekke fram. Ja, det var litt det jeg ville fram til å få ut også, liksom, for du har jo på en måte sett det fra en annen vinkel enn hva vi har. Da. Når vi ser på muslimer, så får vi en annen synspunkt igjen, men jeg tenker på sånn som i dag, i 2018, og sånn som i min oppvekst, så blir jo mennesker bare likere og likere. På grunn av at vi som bor i Norge, vi er jo påvirket av de samme tingene. Vi ser på det samme på TV, vi hører på samme musikk. Så det er ikke så veldig stor forskjell på meg og en muslim på min alder lenger nå i Norge. I hvert fall ikke hvis han er andre eller tredje generasjons innvandrer. Og jeg tror også at om kanskje 50-60 år, så tror jeg mange av de problemene vi har jobbet med på 80-tallet, 90-tallet og helt opp til i dag, vil kanskje forsvinne gradvis på grunn av det at det blir... Altså, vi har såpass mange med innvandrerbakgrunn nå, at vi kan ikke drive og snakke om at vi skal kaste hverandre ut, sånn som vi gjorde i gamle dager. Vi må jo bare få dette til å funke sammen, at vi må integreres bedre. Ja, men altså, muslimer skal jo ikke drikke alkohol. Nei. Hva gjør de på byen da? Det er veldig mange muslimer som ikke drikker alkohol liksom, men de drikker veldig mye alkohol. Nettopp. Mer enn nordmenn. Ja. Så det handler om dette her med fasader. Hvis du er veldig god på å vise tante Fatima liksom ut på byen, eller onkel Abdi, at du er en ærbar jente, så kan du være virkelig skamløs i helgene uten å bli avslørt. Ja, nettopp. Det lærte jeg veldig tidlig, og jeg... Ja. Synes det var veldig greit. Ja. Men vi gjør jo litt det vi nordmenn, som er etniske nordmenn, altså som, selv om jeg kan ta helt av på fylla, og kanskje ligge og sove bak en busk og ta det helt ut, så vet jo ikke bestemora mi på familiefesten at jeg lå sånn på bakken den timen, den lørdagen, og ventet på taxi, liksom. Nei. Så det er jo, det er vel kanskje man litt sånn... Man kan jo leve livet sitt, men jeg synes det er jo... For mange så må de jo skjule, ikke sant? Jeg husker jo... For kanskje 10 år siden da, så skulle jeg få besøk av familien fra Kanada og litt forskjellige. Og jeg hadde jo en sånn vinskap, for jeg er veldig glad i vin. Det måtte gjemmes. Og så det måtte gjemmes, og så var det sånn inne i kjøleskapet, og veldig stresset, og det ligger skinkene der, og man bare liksom rydde, måtte inn i fryseren, ikke sant? Ja, ja, ja. Fordi av og til så kom jo familien med mat til meg, og skulle inn i disse skapene. Så venninna mi var veldig vant til det. Hver gang jeg kom i en pose, så hun bare, gå inn. Ikke sant? Hun bare, ja, da kan jeg legge maten inn hos henne. Hvordan er det de har tatt imot mannen din og sånt da? Det er ikke sånn at jeg har jævla potet og... Jeg har faktisk vært veldig heldig der også. Ja. Så jeg har jo bare vært sammen med hvite menn. Og alltid bare vært sammen med hvite menn. Og har vært veldig heldig. Ja, bra. Ja. Hva er det, når vi snakket om litt sånn religion, islam og sånt, hva er positivt og negativt, synes du, med kristendommen da? Kristendommen, selve Bibelen har jo mye bra i seg, men jeg synes ikke at kristendommen likevel skal være en del av det offentlige, eller en del av demokratiet. Men det jeg synes er veldig bra med kristendommen er den nestekjærlighet, det er humanisme, det er dette med å vise toleranse for andre, og den kjærligheten det er mellom andre personer. Det er jo det jeg liker. Veldig mange av grunnverdiene i sekularismen bygger jo på kristendommen, og det er noe vi har bygd videre på, det er noe vi bør ta med videre. Jeg har jo sett at det er noen ekstreme kristne også til den dag i dag, men de er så i fåtall at jeg hadde ikke bekymret meg for dem. Nei. Toleranse, nestekjærlighet, humanisme og dette med å vise aksept for andre personer. Det liker jeg veldig godt med kristne. Når vi snakker nå om positive og negative ting med alle religioner, så tenker jeg litt sånn, ok, det er 2018, 2 år, så er det 2020. Må man ha en religion for å klare å oppføre seg normalt? Skjønner du hva jeg mener? Nei, man må ikke ha en religion for å vite hva moral er, eller vite hvordan man skal leve livet sitt. Men religion har også en veldig trygghet for mange mennesker. Ja. Og jeg har jo prøvd å få gjennomslag for dette, men det skjer jo aldri. Religionsfrihet, og så er det den trosfrihet. Hvis vi skiller de to der, så vil vi få veldig harmoni. Ja. Det er ikke religionsfrihet å omskjære barna sine. Nei. Det er din religionsfrihet, ikke barnets religionsfrihet. Det er heller ikke trosfrihet, for du kan tro, men barnet tror ikke. Det er ikke religionsfrihet å gå rundt med burka og se ut som en spøkelse,
Overhovedet ikke. Det religionsutøvelse. Mm. Vi trenger ikke religionsutøvelse I det offentlige. Nei. Altså, jeg tenker når religion... Altså, nå får jeg sikkert mange hatere igjen. Alle hater meg. Jeg har så mye sånne rare ting. Men jeg sier bare... Det jo da skrevet om Mohammed, som da gifta seg med Aisha. Altså, mm. Hun var 9 år. Hun var 6 år første gangen. Hun fikk ikke lov til å fullbyrde ekteskapet før de var 9. Oh, ja. Da da mine år pedofil. Ja, og så det mange flere muslimske land I dag mm. der aldersgrensa faktisk starter på 9 år. Ja. Fordi Mohammed sa det. Seksuelle lavalder 9 år, liksom? Ja, og så ja, det ikke seksuelle det lavalder, det voldtektsalder. Altså, ja. Du voldtar et lite barn, og så det veldig trist. Hvor mange, det var mange tusen, jeg husker ikke tallet, ifølge FN, så var flere av disse jentene giftet bort når de var 9-10 år, mm. og de da blir gravide. Stor mm. antall av dem dør. Mm. Rett og slett fordi kroppen ikke ferdig utviklet. Ikke sant? Og kroppen tåler ikke. Tenk, I Somalia så lever kun, overlever 50% av kvinnene, mm. voksen kvinne. Mm. Du da 10 år, så har du mye mindre sjans for å overleve. Mm. Selvfølgelig, kroppen har jo ikke blitt stor nok til å kunne føde et barn, ferdig, eller ikke ferdig utviklet. Hoften, ikke sant? De dør ofte I fødsel. De bare mm. dør. Ja. Og så har vi kristendommen, altså Jesus, altså for å si det sånn, største løgnerne I hele verden, det mora til Jesus. For hun sa at hun ble gravid med Gud. Og hun snakket så mye piss, og hun tørte ikke å si noe annet. For hvis hun hadde sagt at hun hadde fått et barn utenfor ekteskap, så hadde hun blitt steinet på den tiden der sånn. Men, ja, hun jo nåtidens mange muslimske jenter da. Altså, de sier jo at til, jeg har tolket for jenter som sier at de visste ikke at de kunne bli gravide, fordi mannen hadde liksom ikke gått inn I henne engang. Og de tror, guttene tror jo at også det her stemmer, at hvis man bare litt utenfor, og, ikke, og så hopper av svingen, så blir ikke dama gravid. Nei. Ja. Ja. Da det moderne jomfrufødsel da. Når du ser på, hvis du ser på Bibelen da, som en bok, herregud for en fantasihistorie. Det jo løgn fra ene til annen. Den brennende busk med Moses oppe på det Sinai-fjell og sånn. Han har jo vært så fjern. Både Koran og Bibelen jo, det fantasieventyr, og jeg har jo sagt at vi alle gjør det nå I dag, vi forteller jo barna om julenissen, for eksempel. Mm. Det derfor jeg, som jeg sa I stad... Men julenissen, han kommer fra Nordpolen. Det kan jeg bekrefte. Han kommer fra Gdansk, som litt nord I Polen. Eller Coca-Cola. For eksempel, de tror altså at Nordpolen da nord I Norge, men det jo ikke. For Nordpolen, hvis du går på Google, og du trykker Nordpolen, så kommer du til Kanada. Mm-hmm. Ja, men det på grunn av den magnetiske polen, nå begynner jeg å bli scientific her, og den geografiske Nordpolen, det to forskjellige ting. For hvis du måler magnetismefeltet I verden, så ikke Nordpolen på Nordpolen. Og hvis de som hører på nå, hvis du veldig interessert I hvor har det blitt av Nordpolen, så kan du gå og sjekke det. Du finner ikke Nordpolen på Google Maps. Ikke si det, det mange barn borte. Som tenker at julenissen også borte. Det som sykt med polene våre, så hvis du ser på Antarktis, da, som Sydpolen, under isen så det land. Mm. Hvis du smelter isen på Nordpolen, så som I ferd med å skje nå, når det 34 varmegrader ute. Nordpolen borte. Ja, hvis du smelter den, så jo ingenting under. Det jo bare hav. Ja. Det ganske sjukt. Spesielt. Hvor skal sjukt. Julenissen lage alt leketøy? Nei, altså, den må jo flytte til Kautokeino da. Ja, det jo en mulighet. Flytte inn I sameleiren og bli undertrykt sånn som samene blir. Ja, det står jo ikke noen ting om julenissen I Bibelen. Nei. Nei. Det gjør det ikke. Nei, selvfølgelig, julenissen jo bare reklamegreier for Coca-Cola. Men det ikke fra Tyskland, litt... Santa Claus, Østerrike eller Tyskland? Nå bare gjetter jeg litt, jeg mener jeg leste det. Ja. Og så fergene på klærne jo Coca-Cola-fergene. Ja, når du sier det, kanskje Coca-Cola har en sånn konspirasjon her, at de har lurt oss hele livet I flere... Det jævlig døft, for jeg drikker Pepsi. Ja, men Pepsi har jo ingenting med han her. Og de sier også Pepsi har noe med... Det Britney sier, Spears. Pepsi, pay every penny, save Israel. Sier de. Sier de det? Men jeg synes bare Pepsi godt. Det ikke fordi jeg har lyst til å redde Israel for den slags litt. Nei, tror du på noen konspirasjonsteorier I det hele tatt, eller du veldig straight fra? Jeg ganske nøye på det jeg tror på. Ja. I moskéene og I koranskolene da, så fikk jo vi opplæring I at Israel var dødskult, og så det var der alle ideene kom. Mm. Det de som driver og bomber alle jødene. Altså, du kan ikke gå hånd I hånd med en jøde eller spise med en jøde. De kan når som helst drepe deg. Ja. Jøder var de farligste
og de mest styggeste personene i verden. Det ble jeg opplært til. Ja. I dag, den dag i dag, er det mange som lærer på koranskolen i Norge og overalt i verden at jøder er de verste. Så i mars så ble jeg invitert til en sånn jødisk fest. Ja. Det var første gang jeg satt med jøder. Jeg var veldig nervøs, selv om jeg hadde lært masse og tenkt at det, nå har du utdannet deg lenge, og du har gjort masse, altså du er ikke så redd for jøder. Ja. Men jeg var faktisk det, fordi jeg visste ikke. Ja, der ble jeg invitert. Det er bare 1200 jøder i hele Norge, eller var det vel 1500 i hele Norge. Og det hele lokalet der var fullt av jøder. Alle var jøder. Ja. Folk lurte selvfølgelig på hvorfor jeg var der. En sånn mørk kvinne var, jeg var den eneste mørke der også. Men så sa jeg at jeg hadde lyst til å lære om dem, og det var jo de veldig positive til. Lærte masse, masse hyggelig om dem, og så spør en liten jente meg, for jeg måtte fortelle hvorfor jeg var der. Hvorfor hater du sånne som meg? Hvorfor hater du jøder? Så jeg hater ikke dem. Nei. Det er bare det jeg har blitt fortalt. Ja. Så nå prøver jeg å gjøre noe med det. Det verste med den situasjonen med jøder og palestinere, eller jeg vil ikke si jøder mot palestinere, jeg vil si jøder mot hele Midtøsten. Jødene mot, ja, mot, for det ja, er jo liksom alle hater dem. Sånn, ja. Og det er jo ikke så rart, du kan jo tenke deg, hvis du ser på verdenskrigen, og at du bare tar et land og gir bort til et folk. Mm. Altså hvis noen hadde sagt, ok, Norge, dere mister Norge nå, nå skal samene, de skal ta over Norge, Norge blir nå Sameland. Mm. Og så står det på kartet Sameland, og så bygger de en svær militær system, hvor alle er soldater, alle samene er soldater, og så får vi kanskje en liten tupp av Finnmark til å bo på, resten av nordmennene. Hadde ikke vi hatet samene? Jo, visst, men hør på det her da. Ja. Jødene er det mest forhatte folkegruppa i hele verden. Mm. Det er faktisk de mest stigmatiserte, og det er de som opplever mest vold. Kun under 1% av det franske befolkningen er jøder, under 1%. Mm. 40% av volden mot befolkningen er mot jøder. Mm. Tenk det. Uff. Jøder blir trakassert, drept og torturert i absolutt alle muslimske land, hver eneste land. Folk tør ikke å være jøder. I Oslo her så har jødene gitter og skuddsikre vinduer på barnehager. De har vakter utenfor ambassader. Mm. På fester så må de ha bevepnede vakter. I tillegg til det i Sverige så må de legge ned butikker. I tillegg til det så er det i Tyskland der jenten både blir slått, og så folk blir drept for å være jøder. Ja, ja. Og så er det kun en liten stat av hele verden. Det finnes, jeg husker ikke hvor mange millioner jøder det var, det er veldig få. Og så er det 1,6 milliarder muslimer. Alle de har egne land. Mm. Alle disse muslimske fra Palestina kan dra til hvert eneste land. Mm. En veldig viktig faktum som veldig mange glemmer å nevne også, er at Israel har i 7 ganger, om ikke jeg husker helt feil, i hvert fall mellom 4 og 7 ganger, har gitt tilbud til Israel, så, nei, til Palestina. Om Palestina, å få landet? Ikke om å få landet, om både dele på ting, og fredsavtaler. Ja. Sist var vel i 90-tallet, i starten av 90-tallet. Dette har de ikke tatt imot. Nei. Det er flere tusen tonn som går inn for å hjelpe. Absolutt alle innsamlingene av pengene går til Palestina, og disse. Men disse flyktningene som er i både mange afrikanske land og mange andre Midtøsten land, de går jo ikke til jødene, de Nei. Går bare til muslimene. Mm. Så når jødene da beskytter seg selv og sin bitte lille stat i hele denne verden, så har de rett til det. De har rett til å beskytte sine folk. Selvfølgelig. Det er ingen steder her i verden som jøder er trygge. Nei. Nei, jeg er helt enig, men det man også må tenke på, de som er jødehater, er at det er jo ikke dem sin skyld at dem fikk et land. Du skjønner, jeg mener, jeg mener at det er jo USA og Vesten som egentlig er å takke på grunn av den konflikten, for det er jo vi som bare begynte å dele inn landegrenser og gi bort et land, skjønner du hva jeg mener? Og det samme har vi gjort i Afrika. Titt på Afrikakartet, og så begynner du å lure, hvorfor er alle landegrensene helt rette? Mm. Og det er jo på grunn av at dronning England på den tida på 1850-tallet, hun satt med linjal og lagde landegrensen i Afrika. Og det er jo ikke rart det blir borgerkriger da, når det er land som kanskje har vært etablerte fra gamle dager, som får nye landegrenser, med linjal som hun har sittet og streket på et kart og har sikkert ikke vært der engang. Og samme folk blir liksom delt i to. Ja, men jeg synes at det mest kontroversielle jeg har sagt kanskje er at jødene fortjener å være der de er. Mm. Israel må bli godkjent som en stat, og det er faktisk velfortjent. Når så mange jøder i dag blir utsatt for disse barbariske handlingene,
Og så må du tenke på Palestina da, som sender Hamas. De sender og bruker barna sine som skjold. Israelerne har barna sine bak, og så har de våpenen foran. Mm. Disse her bruker barna sine som våpen. Mm. Det er en politisk kamp, og så de trenger ikke å ha demonstrert i så mange år. År etter år så går de til hare, altså de brenner esler og det israeliske flagget, de brenner dekk, og de overdriver ikke bare, men de kriger og kriger og kriger. Mm. Og så er det mange muslimer i Israel nå. Ja, det veldig er mange, mange palestinere også. Jeg har jo Facebook-venner som bor i Israel nå, ja, som har muslimer som naboer, fredelige, lever sammen med de andre. Det er ikke noe problem. Nei. Men de som er utenfor Israel? De som er utenfor bør holde seg utenfor og heller flykte til muslimske land. Ja, de trenger ikke være, altså de har vært flyktninger generasjon etter generasjon etter generasjon. Ja, jeg kan skjønne hvorfor begge sider er litt irriterte på hverandre, men jeg prøver å legge det litt til siden og heller tenke, hvordan kan de klare å løse dette her? Og jeg har tenkt i mange år på det, og jeg har egentlig ikke klart å komme fram til noe som helst fornuftig, og det er kanskje en konflikt som ikke lar seg løse. Den lar seg aldri løse. Og så må vi tenke på at Israel er det eneste landet i hele Midtøsten der du ikke blir drept for å være homofil, trakassert. Det er det eneste landet i hele verden der det er fred. Ja. Altså ikke i verden, men altså i Midtøsten. Ja. Og det er den mest anerkjente staten, og det er den staten der du kan, der de feirer gay pride, der de lar homofile gjøre hva de vil, der folk ikke blir drept for å gå uten hijab. Så de burde, altså disse her som er rundt disse jødene, burde jo egentlig tenke, hva er det Israel har gjort så riktig som vi gjør så feil? Mm. De burde jo lære mer av de jødene. Mm. Ja, jeg er litt enig der, for det er mange ting som funker i Israel. Ja. Det som ikke funker er at det ligger der det ligger. Hadde Israel ligget et annet sted, så hadde vel ingen reagert i det hele tatt. Men det som er så rart med jøder som folkeslag er at hvis man ser tilbake i tid på gamle bøker og skripter, så har de jo egentlig vært hatet, ikke bare siden krigen hvor de fikk Israel som en stat. De har jo vært hatet flere tusen år tilbake. Bare les Koranen, så skjønner du hvorfor de er hatet. Ja, okay. Koranen, har du fått med deg hvorfor? I Koranen så står det jo instruksjoner på hvordan du skal hate jødene. Herregud. Hvordan jehud. Ei er de to styggeste ordene somalier kan si. Ja. Det ene er hun, det andre er jøde. Ja. Hvis du blir kalt jøde av en somalsk mor, da er hun veldig sint på deg. Det er så stygt, og når koranskoler og et koranskole lærer bort dette hatet som Koranen faktisk legitimerer, så er det ikke rart. Nei, så det står den dag i dag. Det står i Koranen, ja, og det blir praktisert jødehat. Ja, for i kristendommen så har vi jo hatt noen rare ting vi har. Vi har jo hatt blant annet... Det er ikke i nærheten av antisemitismen som er beskrevet i kronen. Tatere i gamle dager, så sto det i den norske lov at tatere skulle kastreres, for de skulle ikke reformere seg i Norge. Så vi har jo hatt noen rare ting i de norske lover, og Bibelen også hadde jo en del ting imot homofili, men det har jo blitt modifisert da. Det er mange kristne i dag også som er imot det homofile, men ingen av dem mener jo at de skal kastes ut også fra den høyeste bygningen du ser. Står det... Muslimske land praktiserer dette. Sykt. Iran gjør det, flere muslimske land gjør det. Ja. Det de gjør er at den bygningen bak der nå kunne blitt brukt til en skikkelig for å utrydde homofile, eller hvis noen mistenker deg for å være homofil fordi du er litt femi. Fan, det hadde jeg aldri tørt å gi en kompis en sånn blowhug eller noe. Altså, og det er det som er så veldig rart, at i de landene der så er det også lov at menn leier. Er det det? Ja. Det er gærent, det er gærent, det er gærent. I disse landene også, for eksempel også Afghanistan som et skrekkeksempel, der er det, jentene er skjult. De er, guttene får ikke sett, mennene får ikke sett. Så nei, flere av disse kåte mennene voldtar små gutter. Det, jeg vet ikke om det, hva heter den da? Jeg husker ikke, det er en dokumentar om akkurat det. Ja. Den var så hard at jeg måtte sende gjennom flere uker. Ja. Der er det disse her trailersjåførene og menn som ikke får seg damer. Fordi de sier jo, vi ser ikke damene. Nei. Vi har ikke tilgang til damene. Nei. Og da gir de små gutter mat. Et sted å sove, så voldtar de dem. Hvor er det du finner den dokumentaren her? Den er på YouTube, vet du hva? Jeg skal sende link til deg. Den er veldig vanskelig å se på. Den er jeg skal legge trist. Den ut så dere som hører også kan få hørt det. Den er utrolig trist. Ja. Er det greit å få opplyst akkurat om det? Når det gjelder land som er imot hverandre etter kriger og sånne ting, så burde vi egentlig ha hatet svenskene. For de slapp jo Tyskland rett inn. Ja. Her er Norge er til høyre, rett frem, kjør på. Ja. Og i dag så kaller vi den for søta, bror. Det er ikke søte, bror. Israel og de andre der nede, der er det jo liksom, du slapp inn dem hit, vi hater deg for resten av livet. Ja.
Så vi har jo klart å, hva skal jeg si? Det litt sånn voldskulturforskjell også da. Ja, det vel litt der. Den muslimske voldskulturen jo noe helt annet enn den europeiske. Mm. De vil jo aldri nå hverandre. Og det jo dette vi har med voldtekter i Norge, eller også at muslimske menn så hardhendte mot vestlige kvinner. Voldskulturen noe helt annet. Ja. Nordmenn veldig milde, og sånn som deg i stad, ja, vi må ikke provosere for mye. Nei. Mens de her liksom, greit, du provoserer meg, og jeg bare banker deg. Ja. Mm. Ikke sant? Det vil aldri lykkes. Nei. Midtøsten vil, det vil aldri være fred. Nei, vi nordmenn, vi pleide jo på 1000-tallet å være de hardeste gærninga ever. Vi reiste rundt og plyndret, voldtok og satt fyr på kirker, og vi var helt gærne. Og da tenker jeg sånn, ja, greit, det er ikke kult. Det er nå dagens muslimer. Ja, det er ikke som, kult. Hva som har skjedd med deg? Det ble så myk. Ja, jeg tenker sånn, det er ikke kult at vi gjorde det, men hva skjedde? Hva skjedde med nordmenn liksom? For vi er sånn her, ja, har du bulka i bilen min og du kjører videre? Ja, greit, ha det bra. Vi er liksom sånn, vi bare finner oss i alt. Nei, jeg er ikke sånn, jeg kjører rett etter, jeg drar deg ut av bilen, banker deg. Ja, det er godt. Og pisse på. Ja, det også. Ja, bra. Neida, men jeg tenker... man må jo si fra hvor det... Ja. Men veldig mange menn da, vi har jo snakket dette med feminisme, mange menn har også blitt feminisert. Ja. Det er det som er, altså... En dame skriver om den der Per Sandberg og nye kjæresten. Ja, hvorfor kan han ikke bare finne seg etnisk norske dame? Så er det det. Ja, men etnisk norske damene vil jo ikke ha etnisk norske menn. Nei. Først så har de piska dem, og så har de tråkket over dem, så har de gjort dem til feminister, og så vil de ikke ha myke menn. Vi nordmenn, vi har blitt de softeste motherfuckerne i hele verden. Da. Og det er jo det som er veldig tiltrekkende for kvinner da, som kommer fra andre land, som har menn som har for hardhente. De vil jo ha disse myke verdiene. Ja. Disse kvinner, inkludert meg selv, tenker jo, men... Norske menn har ikke vondt av å være litt mer macho. Du har liksom valget mellom en eller annen person litt lengre syd i verden som klapper til deg med tøffler og alt hvis du ikke har lagd maten bra nok, eller en nordmann som sitter og kiler deg på ryggen og gir deg vin i den andre hånda, skjønner du hva jeg mener? Og jeg tenker sånn, det burde jo vært en mellomting, for at det er det må være en mellomting. I lengden så er det ikke så sexy med en mann din går og henter tøffla. Det er bedre enn å få juling selvfølgelig med tøfflene, men at en mann går og henter tøffla og kiler deg på ryggen og grer håret, det blir liksom litt gøy. Ikke ha veninner. Jeg er litt sånn med dama hjemme så er du er man snill og litt pusekatt og ja, litt sånn ting. Men utenfor hjemme så er det liksom sånn det er liksom det er jeg som bestiller på restauranten, det er jeg som spør dama først hva vil du ha for noe. Når kelleren kommer så er det jeg som bestiller og spør hennes spørsmål. Men det er hjemme når dere lager middag da, hvem er det som bestemmer da? Da jeg sier ikke en dritt, jeg bare oi, det er middag Det er veldig fin balanse, sånn kan man være. Men jeg tror det har noe med de der verdiene at du har respekt for kvinnen, kvinners plass og alt det der, men menn må heller ikke være redde for å være menn. Nei. Det er jo det jeg har savnet i mange artikler. Ja. Jeg skrev en artikkel om det, om utroskap, da, at sommeren var veldig bra. Altså, det er da alle er veldig mange utro, og så var det vel august som var den måneden som det var fullt i familievernkontoret, og det var det også i januar. Veldig mange har vært utro. Mange forventer jo at sommeren skal være fantastisk, og bading og mye vin og kose med kjæresten og masse tid, ikke sant? Og så er det jo press, stress, barn som er hjemme i 3 uker, og det er jo ikke de samme forventningene. Ikke det hele tatt, det blir litt skuffet. Og så begynner man å se litt bort, og det er mer alkohol inn i bildet, og det er tilgjengelige kropper. Ja, naboen er litt mer tilgjengelig enn kona. Ja. Naboen, kona er sinna. Ja, men altså, nå snakker jeg som for min altså jeg er ikke sånn, de fleste menn på sånn nesten 40 år, de er ikke ute og flyr hele tiden. Da er det mye sånn naboutroskap, ikke sant? At ja, på dugnaden så lå den med hun i 4B liksom. Det er veldig mye sånn som foregår, og det er jo naturlig når alle bare blir foreldre. Du ser kanskje kona di kun som en mor og kjefter og smeller, altså naboen kjefter ikke, og jeg forstår at det skjer på grunn av det. Det er derfor man begynner å sammenligne den der. Du ser på damer liksom den, altså ikke du, men altså man ser på, sammenligner de dårlige sidene med partneren, men de veldig gode sidene med, som naboen har, og så glemmer man de nyansene imellom. At viktig, naboen også en dag kan bli sånn. Det er viktig å være kjærester da. Vi i mitt forhold, vi prioriterer, på grunn av vi begge har vært i forhold før som har skjært seg, så nå prioriterer vi da at vi setter av tid da, vi kan sette av en uke hvor vi bare, ingen barn, dem sender vi til besteforeldre, drar til syden, bare er kjærester, det er lurt. Og bare huske det, for hvis ikke så blir det sånn som skjer i alle norske forhold, at det er 50% av ekteskapene som ryker på grunn av at man glemmer hverandre. Samme her, Fredrik Nietzsche sa at det som ødelegger forhold eller ekteskap,
Det er ikke mangel på kjærlighet, det er mangel på vennskap. Mm. For hvis det hadde vært mangel på kjærlighet, så hadde ikke mange kranglet til de nesten drepte hverandre. Nei. For det må liksom til den følelsen for et annet menneske at man orker å krangle. Mm. Men også sånn som MeToo-kampanjen er jo med, vi snakket om, norske menn som bare blir softere og softere og softere. Mm. Og greit, hvis du ser på norske menn, så er de litt redde for å prøve seg på byen, men hvis du ser italienere, så er de all over the place. Hey, la, liksom, bambino, men kvinner er også litt tøffere der. Ja, norske de, kvinner er alt for soft. Også hvis en mann tar på meg, så bare slår jeg den hånda vekk. Ja. Hvis jeg ikke ønsker det. Mm. Eller hvis han sier noe fint til meg. Noen er klønete og sier mye ting. Men akkurat nå så er jo det meste MeToo-tilfellet. Så jeg tror ikke... Ja, nå kan man jo ikke prøve seg lenger. Vi var jo redde før. Og det gjør mennene softere og softere og mer pysete. Ja. Og da henter vi liksom inn unge gambiere og brasilianere. Ja. Eller thailendere. Ja, thailandske menn er ikke så veldig populære i Norge. Nei, det er det kanskje ikke. Det er vel heller motsatt at for mennene så tar de inn thailendere. Ja, ja, ja. Nei, det er kanskje greit å være litt soft da, men det er ikke, hvis du er alt for soft, så er du ikke tiltrekkende heller. Nei, det gjelder å finne en sånn balanse. Du mister litt av den maskuline greia som kanskje en kvinne trenger da. Ja, eller en burde kanskje trenger. Det blir vanskelig å dra dette tilbake etter at MeToo har blitt så hardt. Hva er det menn skal gjøre egentlig? Har du noen tips? Skal vi fortsette som før? Ja, jeg mener jo ekte trakassering skal tas virkelig alvorlig på da. Ja. Hvis det er en sjef som utnytter sin posisjon, og han er liksom 60 år, og dama er 21 år, og hun ikke ønsker å bli tatt på, det er noe helt annet enn å være på byen, og en mann bare bruker sine indre behov og går etter en dame han vil ha. Mm. Vi kan ikke miste det. Nei. Vi må ha det jaget. Altså, jeg sier jo alltid til jentene at du må være en blanding av en fristrine og en kvinne som har respekt for seg selv. Mm. Og selv om noen er gift, så trenger de faktisk dette her med å bli sett av andre mennesker. Men det er den der grensen for respekt over andres kropp. Selvfølgelig. Jeg synes ikke at det norske mennesket har endret seg så veldig mye. For å være helt ærlig, så har jeg aldri opplevd noe, mange andre har sikkert opplevd det, noe virkelig ille med en norsk mann. Mm. Det har vært veldig mye muslimske menn som ikke har den der grensen. Når man undertrykker sin seksualitet så lenge, og blir fortalt at sex er bare synd, så har man ingen grenser, da går man etter alle sammen. Men norske menn har faktisk lært det, og de klarer å ordne seg. Så det vi burde forandre på er de grisene i næringslivet, de må skjerpe seg, og resten må egentlig skjerpe seg. Det må være klare lover og regler og sanksjoner for de som ødelegger for alle andre. Og så må mennene bare fortsette som før. Menn burde egentlig fortsette mer enn før, for vi har jo egentlig vært litt generte på byen, vi norske menn, i mange år. Det er mange tøffe norske menn også. Ja, godt å høre det. Jeg ser jo det når jeg får jo en del middagsinvitasjoner, og det er mange som har sånn rett frem på. Men det er gjerne via tekst. Melding? Eller mail, eller face to face? Tøffe på tekstmelding. Face to face har jeg merket at mange drikker mye på arrangementer jeg er på. Ja. Og så kommer de bort, og så er det veldig soft. Men på mail, Instagram og på inbox, så synes jeg at noen er veldig tøffe. Mm. Ja, men jeg synes ikke de er så tøffe, fordi at de sitter bak tastaturen og prater. Han hadde aldri turt å si det rett i ansiktet sitt. Nei. Men det tør italienere. Ja, kanskje de skal lære litt mer ja, kanskje de skal dra ned til Italia. Nei, driten av disse jævla italiener. Men det er veldig mange som spør om lov. Er det greit at jeg sier at du er pen? Og så der mister du faktisk respekten en gang. I en setning så har du ødelagt det der. Du mister det på min faktisk. Jeg vil, altså, det er jo mange menn som kommer til å lytte til denne her. Spør aldri en jente eller en kvinne om det er greit at du synes at du er pen. Synes du det, så vær så god, bare si det. Det er så lite charmerende at en mann spør oss. Også ikke vær så jævla flau på noe, eller sånn, sånn blyg og flau når du skal si det, og så smiler litt. Og med skuldrene, og så sier du det, og så det verste som kan skje er at du blir klappet til eller avvist. Ja, jeg tenker at alle menn tåler å bli klappet til. Ja, vi tåler det. Og så tenker jeg at man må se på seg selv som en sånn merkevare da. Hvis du skal selge deg selv, og det er jo nesten det du gjør når du er på kjøttmarkedet, for å kalle det for det, så må du ha troa på produktet. Jeg kan ikke selge en ting som ikke jeg tror på, så hvis jeg kommer og er usikker og stråler det. Det merker vi kvinner. Ja, du må ha troa på produktet ditt. Jeg møtte nå min nye kjæreste nå, på en ganske kul måte. Karl Johan, så en vakker dame stå der med telefonen sin, så var jeg akkurat ferdig med telefonen, så gikk jeg bort og sa, hei du, skal du gå og ta en drink? Det er jo veldig tøft da. Og etter det så har vi bare vært ute. Og det er veldig vanskelig kjerm så det er jo sånn veldig mange. Jeg kunne ha fått nei. Det var egentlig det Det er ikke noe frykt da. Ingenting å tape. Da sier du bare
Du har sikkert 500 meter å gå etter meg, så kanskje jeg ombestemmer meg. Ja. Og så bare går du videre. Men veldig mange jenter har problemer med å liksom overse, altså ignorere den skjermen da. Ja. En, det er jo hvis tøft. De spør, er det greit om jeg spør deg om å dra på middag? Nei, da det er ikke greit at du spør, men hvis du spør på en annen måte, ja. Men da er det allerede feil, for ja, du har spørt feil. Ja. Idiot. Det er viktig. Jeg tror menn må slutte å bry seg så mye om at de skal bli beskyldt for anklager, når noen spør meg, sånn at det ikke skal bli MeToo-tilfelle, ikke sant? Da har de jo misforstått dette med MeToo, og det viser jo egentlig at veldig mange menn har også. Jeg tror nesten alle har misforstått det. Ja, så seksuell trakassering er overhovedet ikke greit, men det å prøve seg på et annet menneske, så du får et nei, og så må jentene lære seg virkelig å bli tøffere. Altså, det som gutter kanskje har, eller menn, gutter har misforstått angående MeToo, det er vel den der å gå over grensa med en gang, ta en dame på rumpa med en gang. Ja, det er, da, det er ikke da, greit. Da har du gått over. Ja, det er ikke greit. Og så synes jeg også det er litt sånn, altså det er så fjernt da, å liksom gå bort og bare gjøre det, eller bare grabbe en dame på musa og si, du er så deilig, skal vi gå og knulle? Altså, ja, det er jo så tjukk i huret, og det er så mange som gjør det. Da kommer det er mange som gjør det, og det er jo faktisk ikke bare MeToo, men det er jo ganske grov seksuell trakassering. Ja. Men at menn må spørre om lov til å si at noen er pene, eller be dem ut på middag, det gjør dem bare skikkelig pysete. Det finnes en mellomting, vet du. Det finnes mellomting. Det går an å være litt sikker på seg selv, og du takker noe på rumpa før du vet at du har et eller annet på gang. Mm. Det, for det blir litt sånn ekkelt, bare sånn fremmed hånd på rumpa på byen. Det er jo ikke noe mer ekkelt enn det, en sånn gammel dude med åpen sjokk. Og så var det før, var det noen som hadde kritisert, jeg skrev jo at Før, det skjer også nå, det er mange som ligger seg til topp da, av kvinnene som er yngre. Ja. Men når menn har gjort det, så har det jo blitt ganske mange MeToo-tilfeller. Ja. Så mange av disse kvinnene som ikke får det som de vil, mennene er faktisk i fare for å bli beskyldt for MeToo-tilfeller. Ja. At de tror de ligger seg til topp, prøver, føler at de har investert veldig mye i den mannen, det skjer ikke, og så blir mannen meldt inn. Han har ikke noen sjans. Nei. Så som han som for eksempel strøyk Gro Harlem Brundtland på kinnet, for da 20 år siden, så han fikk en sånn liten MeToo-kampanje mot seg. Eller de som sendte «Vi vil ha fitta ditt i nøversettet». Ja, det var sikkert. Ja. Vet du hva? Hadde jeg tatt det på alvor, alle sånne meldinger som kommer til meg, da hadde jeg hatt MeToo-tilfelle hver eneste uke. Anne-Kat Herland, hun var bra der, hun var jo på podcasten her, hun sa det at hadde jeg fått en sånn melding, jeg hadde vært dritglad, jeg sa hun, og det er jo kanskje sånn man burde, Anne-Kat Herland. Og hun sa at jeg skulle ønske, og så hadde jeg spurt etterpå om dick pics, for da hadde jeg klart å identifisere jæveren etterpå. Ja, hun var jævlig bra på det der. Kul da, altså. Hadde noen sterke meninger på MeToo, hun også. Ja, ja, absolutt. Men hva er planen din videre, Kyrka? I dag eller resten av livet? Begge deler, ja, kanskje? Ja, for eksempel i dag, neste resten av livet. Nå i dag skal jeg møte en venninne, ta en kopp kaffe, og så skal jeg inn på et prosjekt jeg holder på med, så skal jeg dirigere noen oppgaver. Så tenker jeg at jeg skal hjem, håper jeg rekker vinsalget. Når stenger vinen i dag? Ja? Ikke spør meg, jeg er ølmann. Ja, jeg er vinen, altså. Vinen, og så tenkte jeg faktisk, det er så lenge siden, at jeg skal feire en ting i dag. Og det er det at jeg har fått på meg absolutt alle mine bukser, for jeg har trent så veldig bra i siste. Ja, du ser bra ut. Så da skal jeg feire med 2 glass rødvin og skrive... Ja, så jeg bare til alle som bor i nærheten av Sjøka, hun er dritings i dag. Ja, 2 glass vin. Faktisk så er det ikke så mye glass vin som skal til, men blir ikke så mye vin, men det blir å kose seg da. Ja. Hvor er det gutta og jentene som hører på nå kan følge deg hvis de har lyst til å følge deg videre? Det er Facebook. Jeg har vel noen 1000 følgere der, som jeg ikke er så flink til å dele ting med. Og så har jeg jo Instagram da. Mm. Der legger jeg ut veldig mange fine bilder. Hva er adressen din på Instagram? Da? The Mrs. Hansen Show. Mrs. Det Hansen står Show. Også på min Facebook. Ja, hørte dere det? Mrs. Hansen Show. Aaron, han kan følges på alfakrøll Iron Fist MMA. Yes, og Kai finner du på Kai med Y og Eriksen med 2 S'er. Det stemmer, nå begynner vi å bli pro her når vi kan hverandres adresser. Det var nesten jeg hadde ikke husket Kai med K. Nei, Kai med Y og med K, S, 2 S'er og ikke en C. Det er veldig komplisert navn, skjønner du? Ja, men det er med Kai med K, og så Y, og så Eriksen med 2 S'er. Det er helt riktig. Ja, nå blir det mye følgere. Men nå har du fått så gjerne mye reklam på den der Instagramen din, og du har nå 4000 følgere mer enn meg. Ja. Så alle som hører nå, må nå adde meg. Ja, eller Kyrka. Eller Kyrka. Hva
Hva er det du heter? Iron Fist MMA. Det er da nicknavnet mitt når, vi, når jeg fighter. Så jeg kunne godt ha tatt Aron Jansen også. Men det går kanskje å bytte det også. Eller hvis du skriver Aron Jansen med, altså, rett og slett, så kommer du frem da også. Ja, hvis du googler det, så kommer det opp. Ja, ja, du kan bytte navn, og jeg gjorde det på mannegruppa sin, som er bare alfakrøll mannegruppa. Der er det mye sånn dårlige jokes og sånt nå. Det er jeg som legger dem ut, det er derfor de er så dårlige. Men jeg synes de er helt rå, og jeg pleier, jeg pleier å ta screenshot til noen av dem, og så legger jeg dem ut på Snap. Kanskje jeg kan legge dem ut på gruppa mi for å skrive... Det absolutt, ja, det er konge. Ja, ja. Vi må ta en selfie etterpå. Det må, vi, jeg har faktisk teksten klar, jeg. Har du det? Til selfien, ja. Ja, ja. Jeg vil heller assosieres 1000 ganger med mannegruppa Ottar enn kvinnegruppa Ottar. Det er helt nydelig å høre. Så, og her er det jeg tenkte jeg skulle tagge hun Anne Stø. Det må du gjøre. Nydelig, nydelig. Hun ville jo ikke komme og prate med oss. Nei. Hun ville heller ikke prate med meg på hverken NRK eller VG. Nei. Og hun krever også 600 kroner for å bli medlem, og hos oss er det jo egentlig gratis. Ja, er det 600 for å bli med kvinnegruppa? Jeg tror det 600 årsgreien, eller, eller det 600 for forever, eller hva det for noe? Nei, det vel års... Det års man betaler en gang i måneden. Ja. Det er bortkastet penger å betale for å legitimere misbruk av kvinner. Så bruk hele pengene på helt andre organisasjoner, eller støtte... dyreverne eller sånne ting. Kvinnegruppa Ottar fortjener ikke penger. Dyrevern, ja. Da synes jeg faktisk dyrepoliti, har vi fått det nå? Nei, det har vi ikke, men det er mange, mange dyrevern. Og så sommeren så er det mange som reiser fra katten sine. Ja, ja. Og så er det mange frivillige som trenger penger til medisiner og mye bare for å få dyra godt plassert. Ja, det er et viktig tema det også. Absolutt. Ja, absolutt. Ja, ja, det er mye viktigere enn å kjempe for noe som ikke er reelt lenger, føler jeg da. Så, ja. Nei, jeg ikke, hvis man skal kjempe for at Alna senteret har en tekst, og så ikke bruk pengene på det. Nei. Ja, for Alna senteret, det er jo et mannsdominert kjøpsenter. Ja, jeg fikk jo en lenke av skillet. Ja. Her går mannen foran og kvinnen bak. Den synes jeg var veldig morsom. Ja. Jeg også synes det, og der ble det mye kritikk, for der har kvinnegruppa kommet inn på banen og kritisert Alna senteret for å... De kunne ikke tro at dette skjedde i 2018, og da måtte jeg faktisk bare gå inn og se. Men mange kommenterte jo, de ble latterliggjort akkurat sånn som de ble gjort overalt. Ja, og det kvinnegruppa Ottar er en sånn svulst som må bare bli latterliggjort eller kjært vekk sånn at de ikke klarer å ytre seg. Altså. Ja, og Alna-senteret da, for å ta den her, det er et mannesenter, og skyt meg gjerne for å si det, men, ikke sant, Bilextra, Biltema, Klaas Olsson, Maxbo. Ja, Maxbo. Vi snakker en sted hvor du ikke får kjøpt noe spesielt kvinneting i det hele tatt, for å være helt ærlig. Jeg hadde ikke gått dit hvis jeg skulle kjøpt gave til noen andre enn faren min. Og så legger du fra deg sykkelen, og så stemmer du ikke Miljøpartiet i Grønne heller. Ja, jeg skal kose. I går så var jeg i Torgata, Oslo, så er det sånn der, du sykler igjennom, og så står det liksom hvor mange som har syklet i dag, og hvor mange som syklet i går. Ja. Det var 250 den dagen, og så var det null på fredag. Det synes jeg var litt digg da. Ja, og hva var forskjellen på fredag da? Nei, jeg vet ikke, jeg tror... Fotballkamp på TV. Det kan gå til det, jeg har ikke peiling. Nei, jeg vet ikke. Men da er det jo ikke mange som sykler da. Nei, det er ikke det. Da er det feileste. 250 stykker på en dag. Men det skulle vært en telle på T-banen, tenker jeg, og de kunne satt den prisen halvveis ned. Jeg skulle ta T-banen. Ja, i hvert fall gjort det mye enklere for mennesker å pendle. Ja, jeg er helt enig. Og så som du som har tatt tog i dag også, det er jo ikke gratis. Nei, det er ikke det. Det koster veldig mye for å irritere seg over at det er plassmangel, eller at man må gå av og bytte med buss. Og så, hvis du reiser fra Oslo så må du til Drammen, så må du vente en time i Drammen før du kan komme deg videre til Kongsberg. Og så er internettet veldig dårlig på både holdeplassen og på buss og tog, at du får ikke jobbe så veldig mye bra heller. Hvor mer du betalte for togbilletten? Togbilletten, hva koster de da? Jeg betaler jo student, så altså, da er det 153 per vei. Og det er jo ingenting det, i forhold til... Student, 153, det var dyrt da. Ja, per vei. Men Timesekspressen har jo 200 kroner per vei. Det er jo helt uansett sjukt om du er student eller ikke. Så, og det er jo egentlig grei pris, så lenge de kommer i tide og leverer deg der du skal. Jeg synes det var dyrt, ja. For hvis man slipper jo to... faktisk å parkere og parkeringsavgift og det. Ja, ja. Og så kan man jo også jobbe og ha frie hender, så sånn sett så er jo togpendling veldig bra for de som liker å jobbe mye. Men hvis du sitter fire stykker i en bil da, og du skal kjøre fra Kongsberg, mye billigere, så koster det da, si det koster, si det 150 for bensin da. Ikke sant? Og så kommer det bomringtullpisse som jeg hater, skjærende bomringen. Men nok om den, det koster 200 kroner da.
Hvorfor kan det ikke være sånn der kvantumsrabatt da, hvis du i 4 eller 5 stykker som går i en gruppe, og så skal du inn på toget? Men du får med deg barna dine gratis på toget da, for eksempel. Barn under 15 år kommer inn med foreldre gratis. Ja. Det visste jeg ikke. Det hjelper jo litt da. Du betaler en full pris, og så har du med deg, hadde du med meg 2 unger nå på mandag, da kommer de inn gratis. Nei, det visste jeg ikke faktisk. Det hjelper litt, men... Men bikkja mi må jeg betale for. Ja. Må du det? Yes. Og sykkelen. Ja, det litt rart da. Mm. Jeg forstår det liksom i rushtrafikken på T-banen på morgentimen i Oslo, der en sykkel bare ikke passer inn på T-banen. Men du skulle hatt en sånn greie på taket eller noe sånt. Ja, men faen, hvis du sykler, så får du faen å sykle da. Ja, det er jo ganske miljøvennlig. Man kan ikke sykle fra Kongsberg til Drammen da. Nei, det er kanskje ganske vanskelig. Det jeg likte før var at jeg gikk jo på og studerte på Gullskogen, og så måtte jeg gå på Gullskogen stasjon. Det tok 20 minutter, så jeg likte å gå av toget og så sykle 20 minutter. Ja. Og da måtte jeg betale for sykkelen inni der. Da skulle du hatt et sykkelhotell som jeg la merke til Lillestrøm i går, så er det sykkelhotell. Da hadde det vært enda bedre. De har faktisk kanskje det også. Ja, det begynner å bli kanskje litt mer likt Amsterdam akkurat det der, for Amsterdam helt rått. Når du går av i Amsterdam, så det kanskje 1 million sykler, sånn så hvis du ikke vet hvor du har parkert, så det dritrett. Så det må du huske. Jeg skal dit nå om 2 uker. Du skal det? Ja, 2 uker skal jeg til Amsterdam. Jeg har aldri vært der. Altså. Jeg har vært der, det er kjempefint der. Veldig fint der. Ja, jeg elsker jo å sykle når jeg er på sånne storbygreier, og uansett om jeg er med dama eller med kompiser, så er det alkoholsykling det går i da. Du, jeg har vært på pub til pub med sykling i Amsterdam, og det er så kult. Men du har nødt til å tegne forsikring på den sykkelen din, for den blir dritlett stjert, og du må låse den hele tiden, for det er så proffer de der typer som er der. Så de du leier på de der city cycle-greiene, det er ikke forsikret. Jeg har ikke sett det, det har vært sånn. Jeg var der en hel uke. Ja, du tegner forsikring mens du er der inne da. Så spør jeg om vil du ha forsikring liksom, så spør jeg, ok, greit, den koster meg jo 15 kroner eller sånt om dagen. Sånt, men det er lurt å ha. Veldig lurt. Det hadde jeg gjort hvis jeg hadde vært i Norge. Jeg gjør det på leiebil også, når jeg leier biler i andre land og sånt. Ja, det må du ha forsikring. Det kan bli dyrt. Jo, du må ha det, men du kan ta Ryanair sin, men den dekker jo ikke så veldig mye. Nei, det er sant. Så det lønner seg å ta den de har på bilgreiene. Altså. Hvis ikke, så blir det dyrt. Og i England, for eksempel, når du kjører på feil side av veien, det kan smelle, liksom. Sykkelen min ble stjert i Amsterdam. Jeg var på sånn treningskamp i Holland og trente på Kopsgym med Musashi og sånn. Det var helt rått. Og så satte jeg frem av sykkelen utenfor en leilighet jeg leide. Og det var ikke mer enn snakk om... kanskje 15-20 minutter, liksom. For jeg var inn og dusja, så skulle jeg ut igjen, så bare, fuck, sykkelen borte. Og da var det bare å gå bort til de gutta, så at, hei, vet du, sykkelen min har blitt stjert, og så ser han, låste du sykkelen? Så prøver jeg å si, ja, jeg låste sykkelen, men jeg dreit meg ut. Nøkkelen til den låsen, den sto i den greia. Så han bare... Jeg var ærlig, og han sa at ok, det er helt greit, du har forsikring, så her har du en ny sykkel. Snakket da. Så jeg Da skal jeg huske det når jeg skal til Amsterdam. Do it. Så det. Men nå har vi snart holdt på i 2 timer her faktisk, så jeg lurer på om vi straks skal runde av, men før vi runder av så har vi alltid et sånt brøl som vi kaller for Ottar-brølet. Jeg vet ikke om du har fått med deg det. Det har jeg ikke. Nei, det er ikke så mange som hører sluttene, for vi holder jo på så jævlig lenge hver gang. Men jeg kan lett forklare hva det går ut på. Det går ut på at vi teller ned 4, 3, 2, 1, og så bare roper alle Ottar i kor, og så slutter egentlig podcasten. Alright. Ja, skal vi kjøre sånn Ottar-brøl? Da teller jeg 4, 3, 2, 1. Ottar! Det var jo ganske mannlig brøl også. Ikke sant? Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa Ottar. Mannegruppa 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 Mannegruppa